3, 2, 1 Og vi rapper inn Nice Solvang Yo Back in, in the seat Back in the seat Back in business Yes, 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 yes. Det har blitt litt sånn altså, Jeg tror folk liker å høre røvelprat ja. Ja, men det jo Folk liker å høre på det De tenker selv Men tør ikke å si Ja, ja. Dette egentlig sånn der Hva Altså Hva greit å si nå I dag? Altså, hva har du lov, altså, før du krenker? Altså, der vanlige folk ville sagt, forsiktig når han på tynn is, ja. Men der driter vi til. Plopp og gitt. Ja, men altså, det har jo blitt sånn puddelsamfunn, der du ikke kan, altså, du kan se en ting, men du kan for Guds skyld ikke si det. Nei. Det en ugjeld. Det både og. Altså, det jo... Jeg skjønner jo visse ting, men altså, folk forskjellige, så folk må ha rett til sin egen mening, det, vel, det heter jo noe penere enn det. Ja. Men det har vært et skikkelig ømfintlig samfunn, synes jeg på visse ting, det har det. Problemet at du får fame nå, hvis du av den som blir krenka. For altså, la oss si, hvis du på en måte, hvis du vinner NM, eller det gjør du også klart, ikke sant? Det gjør jeg. Ja. Så får du på en måte litt ros og noen tomler og ja. Jækla bra og bra løfte, ikke sant? Men hvis du har vært krenka, da kommer lokalavisen og skriver ja. Om deg. Altså, da du mer interessant hvis du et offer enn at du har oppnådd noe. Det, altså jo, det, altså, på, altså, jeg ser den, for det er lettere å komme med deg hvis det noe sånt, for alt så sårt. Ja. Og da vil folk liksom ha mulighet til å sitte hjemme I godstolen og komme til dette. Sånn og sånn og sånn skal det være, sånn skal det ikke gjøre, sånn skal det ikke gjøre. Og jeg litt sånn, jeg skjønner at du skal være forsiktig og sånn, og ikke, jeg skjønner jo det at det visse ord vi ikke bruker, som jo. Og det jo helt greit. Ja, det med N-ord og sånne ting, ja, det greit nok. Også, nei, det greit. Ja, vi har ikke noe behov for å bruke det, så det helt greit, så det bør ikke være noe tema, nei. Og hvis noen skal være ueldig å si det igjen eller sånt, så knas det ikke være der for det. Nei, men for å si det enkelt da, dette som vet du om du har ført meg på Farmen kjendis. Nei. Nei, jeg har ført meg på det. Kjersti Grine med der. Ok. Hun jo dritråd dame. Hun spiller håndball? Ja, spilte håndball. Ja. Og der var det, for å fortelle det kort da, og unnskyld Ola, for nå bruker jeg det som ordrett var I media og ligger på YouTube og sånn. Der var det da kuslepp, og en ku som var helt mørk I trynet, for å si sånn. Ja, svart I trynet, mørk. Rett og slett svart da. Ja, du brukte ordet svart. Ja. Ja. Og hun sa, har vi fått så glista. Og så og det fort gjort å glemme seg, tenkte jeg liksom. Jo, der så, tror jeg egentlig du skulle sagt NQ. Jo, men for, det jo sagt. Ja, men har du sett hva som skjedde med Joe Rogan, eller? Nei. De var 12 år tilbake til 10, så hver gang han har sagt noe sånt nå, dere har forklart om en historie etter han, ja. Så har de klippet ut der han har brukt N-ordet, så har de laget masse sånne greier, så har de gått med angrepet. Ja, men da får du klippe så mye du vil, det får snippe opp eller omskjære meg, eller hva du vil. Nei, det ikke jeg som snipper, nei. Men det på en måte hater han da, ikke sant? Jo, men altså, det som var da, for å si det sånn, vi I 2022, og jeg skjønner akkurat det ordet, Ja. Uansett, det kan vi la være. Det kan vi la være. Ja. Det må vi være helt enige om. Ja. Men at det glemte seg og litt sånn, det får noe være hennes sak. Ja, jeg tror ikke hun sånn bæleond og rasist. Ikke. Nei, det ikke. Så man må liksom, når en sånn og sier at vet du, det dreite meg ut, når jeg legger seg flatt, og sier at det glemte meg, unnskyld, da mener jeg at da det greit. Jeg hørte en eller annen sånn gluping som dere omtalte rundt dette der. Nå husker jeg jo ikke ordet hva han sa, men... det jeg fikk ut av det da, på en måte at hvis jeg hater den da, og så har du brukt N-ordet på et eller annet, ja. Sånn som nå da, ja. Og så skal jeg gå til angrep på det for at du refererte hun Kjersti til akkurat det ordet, og så lager jeg trøbbel rundt det at han kan ikke sponses på Strongman for han bruker det ordet, han rasist og blablabla. Ja. Så sier de at da, når jeg gjør det, så det jo ikke for at jeg føler meg støtet eller at jeg ønsker å beskytte folk mot det. Altså, jeg gjør det bare for å være gøllei med deg. Mm. For når du sa dette du sa her nå, jeg vet at du ikke noe rasist. Nei, nei, nei. Nei. Så det jo ikke noe... Det ikke, men når jeg da liksom lager en big deal ut av det, ja. Så gjør jeg det bare for liksom... For å skape kvalme. Ja. Og den kvalmen... Hadde du sagt det for at du var gøllei? Jo. Så du greit. Ja, da... Da kan du jo skape kvalme, for da ja. Jo du en rasist, og du ønsker å være ufin. Ja, det noe annet. Og det der jeg føler at vi glipper litt. Da. Ja. Altså, ved en sånn sleiv, helt greit, vi enige at det ordet skal ikke brukes mer. Nei. Det var brukt før, men det var ikke riktig, det skal ikke brukes. Så ferdig. Ja, så enkelt det. Liksom. Så enkelt det, men hvis du... hvis det ueldig, og ikke sagt I ond mening, du har pratet med Q, altså...
Ja. Mye tid og media skal vi bruke på det da. Det nettopp det da. Så der får det være opp til hver enkelt. Men så enkel er jeg da, sånn at hvis hun, sånn som det, i dette tilfellet, ja. der sa jeg, sånn som hvis det hadde vært meg, der sa jeg en feil. Der tenkte jeg ikke om, beklage, lagt seg flatt, få ikke gjort noe mer. Da mener jeg at da bør dette være ferdig. Hva sa hun rundt da? Nei, hun sa at hun beklaget jo, liksom, og sa at der, og så sa... Jeg tilgir deg. Ja, så det som var til etterpå da. Vi i Nordpodden skal ikke gå etter deg, nei, der, Kjersti. Nei, vi gjør ikke det, Kjersti. Så vi legger denne saken død, vi. Ja. Det var en jævla... Får du komme hit hvis du har lyst til å prate om det? Ja, og, kom hit så skal... For vi er gode på følelser, sånn, Kjersti. skal vi... Kan vi for det kan jo bli en traume for henne da, ikke sant? Og da kan det være greit å prate med Bjørn August. Det, ja, for å si det sånn da, vi åpner dører som du ikke visste var der. Ja, ja. Enkelt og greit. Det, jeg vet om det så mye hjelp, men, jo, men det hjelper men, å prate om ting da. Når vi prater på farmen, så ja. Må jeg bare passe på, for det er jo trivelig å drive på det, og så innmellom så er det ekstra trivelig. Og så her sitter jeg med noe helt sjukt nå. Ja, dette var rå greier. Bonden Sylte. Ja, da tenker du egentlig at bonden Sylte, men han har etternavnet hans er Sylte. Ja. Han, Ole Amund, han tok kontakt med meg på Facebook, for jeg var oppe i Kvitfjell, og tok noen foto for et selskap der. Og sånn, hvis du svinger innom, så skal du få smake noen koteletter du aldri har smakt før. Mm. Smaken på dette var helt sjukt. De ser helt sjuk ut da, det er de... Altså, når du går på butikken da, på Rema, jeg er ganske mye kjøttavdelingen, ja. Sommerkoteletter og sånn. Fy, ta på dem da. Kjenn på koteletta mine. dette her, jeg håper folk tuner inn på YouTube og ser på dette her, så ikke misforstår helt her nå. Ja, denne skal du ha, disse der skal du få med deg hjemme, og så, for du er jo på oppkjøringen dagen, så du trenger ordentlig kjøtt. Fy faen. Dette er utegris. Som, altså han går ute på fjellet. Det står det, utegris faktisk. Og så feter de opp dem ekstra, og så her, altså, du vet, kalorier, altså, vi trenger det for å vokse. Yep. Men normalt en slaktgris blir jo slått i hjelp på rundt 90 kilo. Mm. Det er liksom standard, det passer litt på fabrikker og sånne ting. Dette blir fôret opp til kanskje 110-120 kilo. De går ut og gnasker årene sånn en gris skal gjøre det. Jeg har jo allerede spist dette, og det var bare helt fantastisk smak. Og så fikk jeg også noen spekskink og sånn. Ja. De har en nettside som heter bondesylte.no. Der går det an å handle der. Så jeg var inne og hadde en sånn utrolig koselig butikk. Og på en måte slakter og pakker og ordner alt sammen selv. Og blant annet så var det vel... Det var liksom tidenes populære juleribbe, men det må du bestille liksom i god tid hvis du har muligheten. Mm. Så bondensylte.no, gå inn der og kikke litt rann, og støtt lokal matproduksjon. Der er jeg enig. Støtt lokal matproduksjon, om det så koster 10-15 kroner ekstra. Ja, ja. Nei, vi støtter selv først, det er helt enig. Bønn, der, ja, ja, ja. Kort shoutout til alle bønder, ass. Fy faen. Ja, vi gir en applaus der. Nå fader, ass. Altså, nei, jeg får ikke sagt om det er en NQ eller hva du må ha. Nei, det har ikke noe å si. Det har ikke hensyn til det. Nei, det er dritig. Nei, det er respekt av dem, ass. Så her kan du glede deg. Der har du treningsmat, altså. Der har du treningsmat. Det er tre koteletter her. Og de er i hvert fall 3 centimeter tjukke stykk. Ja. Og en halv kilo er det fordelt på 3 koteletter her. Ja, men du har 3 måltider. Men så ser du prisen her. 190 kroner kiloen. Ja. Det er et ille. Nei, ikke 190. Men gjerne på 200. Kilospris, 190 kroner. Ok, ok. Så hele den her på 1,5 koster 285. Ja. Og det er det verdt, for det er 3 måltider. Det er det. Ja. Så... Og klart, du kan jo få billige koteletter og sånne ting, men innmellom, hvis du skal be en til lag, du skal gjøre noe koselig, ja. Handle litt sånn, ha noe prima varer i fryseren, og så jeg fikk noen spekmat der, og det var... Fader. Ja, nå sier jeg på Nordpodden her, nå har jeg 3 koteletter her, så nå er det. Nå blir det lyst til lag på Solvangeren i helgen. Ja, det blir jo meg og Bisha da. og så stor takk til Ole Amund som, ja, som gadd seg. Han sa han hadde hørt på en del podder, og så satt en del pris på innholdet. Han jobber jo mye ute, og går med headset. Så hadde han benyttet seg av noen ord på den, og så har han begynt å trene litt. Og. Det var digges folk, sånn, du ser jo gutten har fått mat. Ja, han kunne ha drevet med strongman, for det var en ordentlig gubbe. Det var nævar og en digger skar. Så han har fått skikkelig fôr opp under han. For adresse er bondensylte.no. Oh yeah. Gå inn der, folkens, og så støtter han der. Oh, du hørte det bare lade på det. Ja, det smalt i bordet, bare lade fra meg. Fy fader. Veldig bra. Du, det har vært... Folk lurer på forskjellig. Du har sendt ut en snap eller hva den har drevet med nå, så vi har fått noen spørsmål der for så vidt. Vi skal prate litt om kosthold og trening, eller så blir det bare rørelse. Ja, vi får ta litt seriøst nå da. Men vi pratet på
Det var noen som spurte som forhold til når du begynte å trene strongman og sånn. Du var jo det var jo et slags privatgym I Brumdalen. Som det var en del trening på for en del år tilbake at, og der var det både steiner og det var logg og det var litt forskjellig, ikke sant? Mm. Husker alt det styret du skulle bære opp I annet tals på det Ajax-bygget og hele opplegget? Nå har han sonet ut, nå sitter han og trykker på snap nå. Ja, ja. Husker, ja, ja, ja. Du husker, har du fått bildet nå, eller? Nei. Hæ? Nei. Jo, jeg fikk bildet, men... ja, ja. Du husker på at det kamera her nå, da. Ja. Å oh, ja! Ja, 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 ja. Ja, ja, men ja. Ja. Det noe som har vært I myggstøkken. Myggstøkken, ja. Faktisk, så ja. Noen som reagerer på det. Men ja. Samme det. Samme det. Nei, så vi, det var jo en treningsperiode I Brumunddalen. Der var det. Ja, og, og det var jo også ned på trehjørningen, men det, der, det gymmet, det privatgymmet som I Brumunddalen, det var jo helt magisk. Der var det. Altså, ja, du kan fortelle litt om gymmet, eller som du kan... Gymmet heter Kølla, Stål og Fitness. Faktisk? Ja, det var til med trykket opp t-skjorter. Vet du, så det World Gym-skjorten, eller så det MLM der den står og spenner sånn ute. Ja. Nei, nei, den står og drar I markstang. Jo, han står sånn. Da har han hatt med markstang, og så hang den over kølla, liksom, og så var den bøya ned kølla, støl og fytten. Det, det var Lars Petter, som Høsøen, som drog på det navnet. Og det startet med... At, at han begynte med sånn videreutdannet, så det ble en barn og ungdom, et eller annet sånt, havnet på en skole I Lillehammer, ikke sant, alt for gammelt på skole. Så det var jo mye yngre studenter og sånne ting. Og så første dagen da, så var de I klassen, og så skulle de si litt om seg selv eller komme med navn, ikke sant, og så tenkte han, må jo si at, må si et eller annet som folk husker den. Så når det kom til at det for å røre og strønner direkte, så kom det liksom, ja, hva heter det? Jeg heter Kølla, sånn. Så han titlerte seg selv som Kølla på første skoledag. Da har du satt standard. Ja, og da var jo han type 6, 7, 8, 30 år. I hvert fall, ikke sant? Og så var det 20-åringer der. Og så begynner du å spørre, ja, men hvorfor, hvorfor blir det kalt Kølla, liksom? Nei, det var utgangspunktet som hadde begynt da, på fotballdaget. Og så ble den kalt bare digerkuken. Ja. Og så fant han at det, det var så stygt, så han ble døpt om til Kølla da, for det var litt bedre. Ja, men det var jo det. Ja, det var litt bedre. Det var faktisk det. Så da begynte han, så han, jeg tror han gjorde litt sånn studier rundt det, så han begynte sånn, mer eller mindre sånn reklamekampanje for Kølla, da, ikke sant? Kølla, Stål og Fitness. Så han gjorde en helt sånn greie, og da den dagen han hadde skjønt at han hadde dratt det for langt, så var det medelever som hadde drømmer om natta om Kølla. Da, fant jeg, da hadde kampanjen funket. Da. Jo. Så det da liksom fornavnet, eller navnet til Kølla, Stål og Fitness. Kjære vene. Men det var jo en garasje, så du hadde jo noen vekter nede, og så var det oppe I andre etasjen der. Ja, det ble fløtt opp der, for det var jo det var gammel syfabrikk dette her I Brumdalen. Stemmer. Og gulvet var jo dette, for vi hadde jo begynt å trene strongman inn der, for det var så langt inn I det, for det var med yoke og farmers. Stemmer det. Eneste problemet var at det var et trapp opp, og der skulle vi frakte alle disse steina. Oh, og den dagen solvangeren da fikk blod på tennene og skulle kjøre opp, så fant jeg da tak I en 200 kilo stein. Å få den opp trappa der I august. Det var en trang, feil trappa. Det var et, ja, du skal ikke si det ordet. Beep. Mareritt. Ja, ja, det var fint, mareritt. Vi fikk den opp da. Ja. Så begynte vi liksom, å, men det gikk noen uker da, før vi klarte til å løfte dette her. Men etter hvert da, så løftet vi den opp på pallen, og jublet og sånn, så skulle vi slippe ned at. Det vi ikke hadde gjort, det var lagt noe ordentlig. Vi hadde bare noen trespånplater under der, vet du. Det hadde jo funket på altså småstein da. Ja. Men når du får 200 kilo fra 1 meter og 10 eller hva det var for noe, eller 1,20 eller noe sånt. Ja, og touching punter på en stein jo ikke mange kvadrat, for det jo bare en liten bit som... Nei, det ti centimeter med 200 kilo fra 1 meter. Den som god I matematikk kan regne ut hvor mye trykk dette blir nå da. Ja. Men det sa pang I andre etasjen der, så tok vekk dekket og sånn etterpå. Der var det da avtrykk i gulvet liksom. Ja. Da var det å ta vekk plata, for den var knust. Ja. Og da var det bare å begynne å grave ut pukk og sånn der, for det var jo litt betong der da. Ja. Og gulvbelegg og skjær rundt, og skulle vi støpe I der da. Så begynte vi å helle støp. Men det botnet jo ikke. For det var jo fader med høl. Det hadde gått på skrå liksom, vi så ikke hølet, vet du. Og det rønnet gjennom ned I første etasjen. Så etter 8 sekker, 20 kilo sekker med betong, 7 eller 8 sekker med betong, Da så vi at, oi, her det et høl. Så gikk vi ned I første etasjen. På teknisk rom der, der lå det en betongkledd som hadde stivnet. Men heldigvis var det gulvbelegg da. Så det var bare å skjære gulvbelegget, og men å få ut denne kledden der, det var tomt. Så han vaktmesteren der ble jo ikke bli. Nei, god start på samarbeidet. Ja, nei, det var jo ikke det, for dette var jo et par-tre måneder etterpå. Så enda på visa var at
Vi flyttet. Flyttet. Ja, så vi flyttet strongman og sånn da, så vi gjorde det. Men det andre gymmet der, der er det Randa. Ja. Ja, ja. Ja. For det var jo på en måte et altså det har vært en fabrik, langt rom innover. Kjempelangt. Sånn pilarer og greier. Mm. Og så kunne du flyge med jåk der og du kunne flippe dekk der og kunne ikke. Vi gjorde det. Og så var det da på et rom innenfor. Der var det jo mark, bøy, ja. Nedtrekk. Så vi hadde alt egentlig var sånn skikkelig hjemmegym liksom full musikk og AC/DC og Det var en bøy ja, som sto for det da. Ja, han styret noe fryktelig der. Ta topp på loftet der, prøv loftet der. Klarer du dette her? Da må du løfte. Nei, da får du dette enda tyngre. Og ja, så hvis du ikke klarer å løfte dette her liksom, så det var glanstida. Klarte å løfte dette her, noen kommer inn fôret der på en liter med vaniljesaus og 14 riskaker og sånn, vet du. Det helt under dem da. Klarte å løfte dette her? Nei, klarte jeg. Nei, da legger på 10 kilo til du løfter dette. Ellers kan du gå i mat, det ikke vi svarer her da. Men klarte du å løfte det selv? Nei. Jeg husker han fikk den der den atlas-slanga, vet du. Med vann og dekk på siden eller et eller annet. Ja, ja. Og da blir det jo fett, eller med tjukkere grep da. Apollons. Apollon, ja. Ja, Apollons. Så. Yes. Den er da, for å si det rett ut, den er 50 millimeter tjukk. Ja. Litt mindre enn brusboks, tror jeg 73, men ja. 50 millimeter. Da begynner det å bli kjett å ta tak i det. Ja, og så da, selv om du tar låsegrep over ja. Under, så jeg husker da jeg fått inn, da jeg kom opp der, og jeg hadde ikke varme opp, eller ta løft der, og da hadde jeg hatt et par hundre kilo da, ikke sant? Så kom igjen, da hadde jeg løft der, jeg hadde ikke prøvd det. Men jeg synes faktisk at Apollo-stangen er, jeg vet ikke hvorfor, men det er bedre for ryggen min å dra den. Det er mange som synes, noen, eller mange som synes det. At men litt gjørløpet grepet. Ja, men den bruker du reimer og sånt, det er mange som er sterkere i markløft med Apollons. Hvorfor er det det? Nei, det har noe med anatomi og sånn å gjøre, tror jeg. Da skal vi, det kan vi drive an. Det prater ikke vi om. Dette får ikke vi til, vet du. Ja, du vet du, når jeg begynte å trene, ja. Sånn skikkelig å satse og sånn, jeg lånte anatomibøken til en venninne til meg, som sykepleier. Det var for at det var bilder av pupperydene, det jeg helt sikker på. Poenget var, August, ja. Jeg lånte de bøkene. Så jeg kan jo litt anatomi da, jeg vet jo hva som sitter, hva? Pitt litt. Nei, da husker jeg stod så løftet der, kom da fisker han. Hæ, svær kar da, vet du. Så dro jeg, da var det bare og så var det kjett da. Det var veldig. Nei, det var han satt der og så på en pus. Ja, en pus. Men det verste er at den katta svar jo digger. Så digger den der. Fy, ja, glansdagen ja, og han kjørte og hadde den der caddy. Caddy, grønne caddy. Vet du, den gikk. Den hadde overlevd krigen den. To unger, jeg er sikker på. Den gikk og gikk og gikk. Helt rått. Nei, kjære venner, så vi får reklamere for Volkswagen Caddy, den dieseren. Ja, den tålte det meste. Den tålte altså. For det skal ikke stå på det at den ikke prøvde å ta livet av det. Men sånn som Bau drev å styre. Å, herregud. Det var handel og vandel, og det var for en karakter. Han savner jeg. Ja, skikkelig. Ja. Det var... Han lever jo ikke nå i dag, for dere som ikke kjenner han, men... Nei, han nyter det, dessverre. Men han var en sånn som... Han kjente noen folk som... Alt! Ja. Kjente alt mulig. Ja. Ja. Men han var en sånn person da, så kom det i kontakt med han, så var det liksom... Ja, da var det greit. Så han kom lett i kontakt med folk. Jeg møtte jo han... Han er jo... Eller altså noen yngre. Men når jeg var yngre så drev jeg boksa, og så startet jeg liksom en sånn der litt underground bokseklubb. Det var i samme bygge nede i kjelleren i bomberommet. Så hadde vi da liksom Brunneren bokseklubb. Det ble egentlig populært av disse som Fight Club, for sparringsrunda gikk ganske hardt for seg. Så var det dårlig ventilasjon, så der rant svettet ned. Og det var sånn, der sløs vi, det var blod liksom. Ja. Og da var han, bang! Da var han kanskje 16, jeg tror han kjørte moped. Og så var han Robert, og det var han... Jørgen, og det var flertall altså gutta som var med og trente her da. De gliser fælt, ikke om vi hadde noen treninger ute på trene på svem, og de kastet opp og greier, og det er i dæven steik, og det var det jeg klemte på en ordentlig, altså. Det var egentlig tøft, så det var liksom første gang vi hadde trening i det bygget der. Ja. Dekk flyttet vel utstyret på Nagaren overfor, gjorde du ikke det? Oppe i den garasjen der? Nei, da var det noen av de andre, for vi delte, sånn Øyvind Rein og sånn hadde oppi der. Stemmer det! Var det jeg flyttet en dag, tror jeg? Nå må jeg tenke Du begynte å lage litt større, gjorde du ikke? Jo, jeg laget han da ja. Men jeg lagde mitt eget liksom ja. Og solgte jeg et par sånne små ting altså, men nei men, altså, alt utstyr og sånn har jeg jo laget selv. Hadde du ikke steiner. Vikingpress også? Jo, jeg lurer på. Men det var han Thomas Hals som lagde det. Stemmer, han har ikke sett på årets vis. Nei, men det var Norges historiens mest solide vikingpress, for den var laget av deler fra bilrambe. Oi. Ja, så den var solid. Den var skikkelig. Ja, så det var det. Så
Men da var det jo litt liv i miljøet da. Det var jo flere som drev løftet litt. Og, det var mye karakterer, sånn forskjellig... Ja. Ja, ja. Det jo mye der nå, misforstå meg riktig. Det nok mer klovne karakterer, mener jeg. Jeg pratet med en kompis, for jeg husker vi hadde jo også på trehjørningen. Ja, det hadde vi. Og jeg har en kompis, han pratet om han hadde hatt noen filmer derifra, som han skulle sende meg. Og det... Det litt kult. Å, kjære vene. Jeg lurer på Facebooken din, så lurer på det et bilde du sitter oppe på dekk eller noe. Det har jeg på Facebook, ja, faktisk. Ja, det var i det lokale. Da var den Calvin der. Ja. Og det var oppkjøring til det første NM-et mitt i 2008. Ja, tenk på det. Der husker jeg, satt jeg med gul proteinfabrikken t-skjorte. Du og Pelle og... Jeg og Pelle og Vangen og sånn. Og Vangen og skulle jo være... Grønbakken også? Ja, ja. Tommy og sånn. Ja. Vangen skulle jo være med og konkurrere samme år. Han slo, knuste meg på alt som var I treninger. Ja. Så kom jeg til konkurransen. Da kom Vangen, han der, bilselger fra Idbø. Da kom han til kortegitt, for da glansen Solvang på, vet du. Det var som et nypolert gård der Solvang bare feiden ta banen. Ja, men det var litt kult, det var litt trening ute, altså det var... Ja, men sånn det enda, sånn som det jeg pleier å gjøre nå da. Nå har jeg flyttet, så jeg har ikke noe lokal og sånn. Så jeg liksom drev til enten på, opp på treningsvitenskap på Brøttum, åt Espen Nordhagen. Ja, han har øvelser. Han har jo skikkelig bra gym, han ikke? Han har et gym på Brøttum og et på Sjusjøen. Så du på Sjusjøen, så det bare stikke innom treningsvitenskap der. Et dritbra gym. Ja, for han kan jo trene, så han vet jo hva som bra han, utstyr. Ja, så han utstyret her helt rått. Ja. Og samme på gymmas på Brøttum. Så hvis du søker treningsvitenskap på Facebook, så har du mulighet både på Sjusjøen og på Brøttum. Og forskjellen der, da, uten å, altså, det mange bra gym, men trenden har jo blitt sånn satt. Alexia, altså sånn, det har jo vært trenden. Ja. Og det altså hvis du en sånn type motionist og sånne ting, så det kjempebra. Da det greit. Men hvis du har tenkt å bli litt sterkere og sånne ting, så har ikke de PT'a den erfaringen. Altså, dem lært opp til å være litt forsiktig og ikke ødelegge kroppa. Så, nei. Så på en måte på de type gymmer sånn, med treningskritt, så der får du de tipsa. Ja, det gjør du. Som du trenger hvis du ønsker å bli sterkere, eller at du skal bli utover det som normalt. Da. Ja. Forskjellen på dagens, for eksempel, nå skal ikke jeg nevne treningskjede navn og sånt, for jeg skal være litt forsiktig, så jeg skal prøve. Men det mange peter I dag. Forsiktig? Ja, jeg skal prøve. Det stær seg, men jeg skal prøve. Legg fra telefonen, nå tar du det etterpå I stedet, for hvis du sitter her, så klarer du ikke å prate det, vet du. Jeg klarer det. Jeg får så mye spørsmål, det skal vi ta etterpå. Ja, vi tar og kjører igjen med det. Forskjellen da, det at mange av dagens peter veldig, der skal de ha, veldig flinke på kost, ja. Og for å gå ned I vekt og få en sunnere og finere livsstil. Og det kjempefint for den som vil det. Ja, altså hvis du skal komme deg I form, det normal trening. Det fint, og du blir jo sterkere. Men hvis du skal trene sånn som for eksempel da, en strongman for eksempel, ja. Eller en kroppsbygger, da går det ikke åt en vanlig PT. Da må du høre med noen som I gamet, for det så enkelt, det forskjellige ting. Grunnprinsippet det samme, men det mange forskjellige måter å komme dit, og det mange måter du kan ødelegge det på. Mm. Skader, først og fremst, for det tungt, det en annen tilvending. Mm. Og da det veldig viktig å høre med de som har vært det før, for det ikke det du skal høre på, ikke det de gjør som riktig, men heller lære av feilene de har gjort, så ikke du trenger å gå gjennom det. Men det du ser på sånn type, sånn en tradisjonell, altså den utdannet PT-en da. Ja. Nå ikke jeg I treningsmiljø mer, men jeg har jo hjertet og folk både må slanke seg, og de har vært med trent litt før. Og det de fleste som har vært og type Peter før da, sier at du bruker sats, eller altså bare et eller annet, ikke sant? Ja. Og så har de vært med på en trening, og, det liksom, og da har ikke jeg vært liksom på mitt sprekeste, og de bare skjønner ikke at det går an å trene sånn I hele tatt. For de har trodd at de har trent, så har de egentlig ikke trent, de har ikke tatt igjen noe. Nei. Altså, de fleste som trener tror at de trener til de med en av de gamle karra, eller dem som driver I et sånt type game, og så bare... Og problemet at hvis ikke du har blitt vist det universet, så tror du at du har nådd smerteterskelen din, du tror du at du har nådd reprengsjen, altså du tror du ligger på enden. Jeg husker første gang jeg opplevde det, var på Universe Gym I Pattaya eller noe, tidlig 2000, jeg reiste ned der, og da var liksom Dennis James og disse store, de drev ut av gymmet der, og så var jeg med en Shane, en fra Australia, som var sånn, ja, etter en Universe, Og jeg trodde liksom at jeg trente decent på den tiden der. Men så kom han. I'm not stupid, August. Ja, men det var ikke han det, ja. Men den andre, han av Australien, jeg var med på økt der. Jeg trodde ikke øya mine. Altså de der, den treningsbåten. Altså det var bare å sette frem spydbøtta og ferdig med det. Ja. Du ble fysisk syk av treninga. Ja.
så har du kommet litt sånn forhold. Du kan ikke gjøre sånn hver dag, men du må pushe litt. Men poenget at du får mange truer at de ligger på limiten. Mm. Og så ligger de antagelig som har dunket på 50% av dem kan levere. Kroppen, klar. Du kan for eksempel ta, for eksempel, når du har trent, da, sånn, nå har jeg spydt, nå er det veldig bra. Ja, det er bra der og da, men tenk på for eksempel at disse toppidrettsutøvere som driver på Olympiatoppen. Hadde jeg vært invitert der, liksom, kjør treningsregime i uke, hånda på hjertet si, jeg hadde ikke klart å fullføre den uka. Nei, altså de ligger på limiten hele tiden. Ja, men der er det en annen treningsmåte, for de skal noe annet enn det vi skal. Ja. Så poenget da, er at hvis du vet hva du vil ha med treninga, så må du høre med noen som vet hva de prater i forhold til hva målet ditt er med trening. Ja. Og sånn som, det skal jeg si, for jeg kjenner mange som driver med spinning og sånn, og jeg har vært på, og liksom, jeg liksom løfter vekter og tungt og sånn, så bare spinning, jeg har vært på en sånn spinning-time. Jeg skal aldri mer gjøre narr til noen sånne som driver med spinning. Jeg har vært revkjørt av sånne der godt voksne. Du har jo ikke spinningkropp. Så alt har jo på en måte... Så de er jo gode å pushe seg på den greia der, men de er jo godt trente på det også. Så hadde det på en måte vært det du ville, og du hadde tatt med deg arbeidsvilja di inn i den spinningsverdenen, så kunne du gjort det bra der også, med samme dedikasjon. Så det handler jo litt om at du gjør ting du ikke er vant til, men når du kommer til styrke, hvis du skal drive med styrke, så er det fryktelig mye mentalt hvis du tror at du ikke klarer det. Altså, du må åpne den verden der på at alt er mulig, og så må du vite hvor langt du kan pushe det. Da. Og gjerne da, hvis du er usikker, ta med deg en. Få en treningskammerat og liksom si at i dag og dag er dette målet, så han er med deg å pushe. Det er hjelpemål. Det er fryktelig undervurdert. Ha med deg en liksom på trening og sånn. Om det ikke er verdensmestre, ha ingenting å si. Stille opp hverandre, motivere hverandre. Hjelpe på siste rep. Ja, hjelpe på siste rep. Kanskje klarer du en eller to tell, klarer du 5 kilo tell. Det er dette som er det viktigste. Ha backup, liksom. Ja, husk bare at man bøyer deg, og man løfter deg. Så du blir jo litt irritert, så har du lyst til å løfte det ekstra, og så plutselig så gjør du det løftet du egentlig ikke trodde du skulle gjøre. Men Bøy var spesiell, for når han sa løft dette, og det gikk. Ja. Han var jo så glad, vet du, og det var jo vi jo. Ja. Men når du da, altså det er bra med trykk i hodet og sånn, og er sliten og vil bare slappe av. Jeg husker han kom bak meg og han skulle klaske meg i markløft når jeg hadde satt fast remmen og spennet beltet og nå skal jeg liksom vokse. Jeg tror det var første gang jeg skulle dra 300 kilo eller noe sånt. Og hadde satt fast remmene og hadde strammet beltet og det var alt for stramt så jeg fikk nesten litt luft. Og syke meg opp og riste stangen. Kom igjen nå, sa han. Brr! Og så klaske meg på ryggen. Da ble det natten. For han slo lufta, tror du det? Han slo lufta til meg sånn der. Og så slapp jeg remmen, vet du. Ja. Da ble den sur da. Hva har du driv med? Klarer du til dette her en gang? Så det skal du ha på film, for det er helt vanskelig å forklare, men han blir jo så ivrig, vet du. Ja, han har kjørt det. Nei, så det er veldig bra. Men ja, hvis du skal uansett hva du skal ha i treningsmiljøet, sånn, så var det viktigste er å være ydmyk når du trener selv. Var ydmyk mot andre som driver med noe annet enn det du skal. Hvis du ser for eksempel, det jeg har lært opp gjennom året, er det noen som er gode på kondis, eller fjellturer, eller spinning, ta med deg tips fra dem om du så skal bare løfte benkpress, eller et eller annet, ta med deg sånne små ting hele tiden som du kan gjøre der. Mm. Det er uansett hva du driver med, du blir aldri utlært. Ja, og så handler det om å forandre ting, for jeg har hatt denne filosofien at på en måte hvis du er snekker da. Ja, det er jeg. Ja, og så har du en hammer som veier da 2 kilo eller 2,3, hva noe en er da. Bruker spikepistol, det er det. Det er 2022 nå. Ja. Men se at du har en hammer, og så står du med denne hammeren, og du banker 10-12 timer om dagen, og du gjør dette flere år. Så blir du ikke noen gørsterke håndbakke eller ditt eller datter eller styr og stell, for kroppen vender seg til akkurat hvilken last du gir den hele tiden, og så er kroppen veldig smart, og så blir den akkurat så sterk, så den håndterer de arbeidsdagen der, så går dette. Men hadde du plutselig gitt han en listehammer, at den måtte stå med samme arbeidsdagen og slå ned spikeren med en som veide 300 gram, og så neste uke så hadde han fått en sånn 5 kilos, så hadde kroppen sett, jeg vet ikke hva han Bjørn André driver med i hele tatt, så her må jeg faktisk komme etter. Mm. Så det er forandre på rep range, forandre på vekter, forandring på treningsstilen er jo med på en måte. For du trener jo ikke akkurat det samme programmet som du trente for 10 år siden, hver dag nå. Nei, det forandrer jo hele tiden, ikke sant? Skal du ha økning, så må du øke uansett hvordan sport er. Ja, og så kan du sånn, i dag prate på at du har kjørt 30 repere. 300 reppere. Ja, 300 rep kjørte jeg. Ja, 300 rep. Jeg kjørte 10 set, 30 rep. Ja, og det, tidligere så var det liksom, lå vi på 5 reppere, ikke sant? Men du kan ha perioder som ligger på 2 og 5 reppere, men du gjør ikke det hele året, men nå blokker du ut kroppen og syken din, og så ligger du da, så leverer du 300 rep på noe område der, så kanskje neste uke så er du på tyngre og mindre rep. Yep. Ting forandrer seg, ikke sant? Du må forandre hele tiden. Det er jo nøkkelen i trening. Men det er det. Da må den mentale biten være på plass. Ja, i hvert fall når du skal drive. Jeg synes, det er mye mindre slitsom for meg å dra
moltung 2-3 set, 2-3 rep. Ja, ja. Det mye mer slitsomt enn å drive med sånn som gjorde dag. Det var jo nesten ikke noe, jo det var jo vekt da i forhold til mannen I gata. Jo, jo. Men det blir et helt annet, du må dra ned I kjelleren liksom, det sånn, dette gidder det, dette gidder det. Og da du på det punktet. Ja. Da det bare å skru på byteren. Enten så går det bra, eller så går det ikke bra. Så heldigvis så hadde jeg noen bekjennskaper og sånn der da, som kom liksom og pusha på litt. Så da fullførte jeg, og da var det jævlig godt etterpå. Jeg har prøvd å være å trimme litt nå, og da har jeg bare kommet liksom akkurat over denne støl-fasen. Ja. Og det tar jo cirka en måned eller annen. Mm. Da kan du egentlig gjøre veldig lite. Altså, det har ikke noe å si hva du gjør, du får effekt uansett. Ja. Men nå har jeg kjører jeg en sånn, og det jo ikke noe tyngde, men da kjører jeg 18 reppere. Mm. Så det sier at jeg har 18 ganger 5. 18 rep ganger 5 set I mark da, samme I bøy 18 rep, da slår OCD-en min inn da ja. Det enten 15 eller 20 ja. Fair enough men da kjører jeg den 18 ikke sant? Og ja. Så har jeg da rygg, altså mark og så har jeg ben, og så har jeg bryst på benken men det høres ikke så mye ut men jeg jo helt totalt skøt inn etter hver trening jeg ligger jo og har ubehag og føler meg kvalm etterpå ja. Selv om det egentlig bare tre øvelser jeg kjører så kanskje jeg tar noen hjelpeøvelser etterpå da gjør jeg det en liten periode og så stepper jeg plutselig ned så øker jeg vekt her litt så jeg nede på kanskje tar en uke eller to med 10 repper men da gjør jeg at det hvis jeg trener to ganger så gjør jeg det samme to ganger ja. Den uka så bare holder jeg den der greia der og så bytter jeg på litt men det bare for at kroppen min nå ikke har fått noen trening, så tenkte jeg det greit at da spacer jeg litt ut med litt rep nå, og så får jeg blodsirkulasjon og kommer meg litt bedre form, og skal justere litt vekt rett og slett. Akkurat det samme gjør jeg jo det, når jeg liksom har hatt et opphold, altså et opphold for noen vet jeg ikke hva, men opphold for meg jo fort en, ja, mellom 6 til 12-14 måneder da, det et lite opphold. Ja. Og da det sånn å begynne på 5x5 at. Nei, for da ødelegger du det bare. Så da det 2-3 dager I uka liksom, lett hele kroppen. Kjøre 1-2 øvelser på hver gruppe, liksom bare sånn lett for å komme I gang. Første, hele kroppen 3 ganger? Ja, ja. Ja, ja. Og da veldig lett da, første par uken. Mm. Og så kan du legge på litt, men veksle. En litt middelstung uke, en med repper, bare sånn, så ikke kroppen vant med det. Men det eneste jeg gjør som fungerer veldig bra, hvis det står 5x5, 100 kilo for eksempel, da huet mitt skrudd på at mandag så det 5x5 på 100 kilo. Mm. Så det jeg gjør nå 5x5. Mm. Men kilo dagsformen. Okay, ja. Ja, så jeg skriver aldri opp. Ikke så lenge du liksom, har drevet på det så lenge. Du nybegynner så det veldig greit. Ja, for da vet du hva du skal gjøre. For ja. Ofte vet ikke folk om men kjør det 5x5, og så sier du 100 kilo da. Mm. Men dagsformen din tilsier at du kunne gjort 120 på 5x5. Ja. Da det feil å gjøre det på 100, så du må jo følge med på det. Altså, for 5x5 jo ikke effektivt hvis du egentlig kunne kjørt 8 rep. Jo, men samtidig så det jo, det også jo sant. Men hvis det for eksempel en som ikke har trent før, ja, så det veldig, greit. Ja. Da det veldig greit, sånn som jeg driver å hjelpe et par andre og sånn nå. Mm. Og de øker jo fryktelig mye på 3-4 uker nå har gjort. Ja, ja, ja. Men da det viktig å liksom ha koll på hva de har I maks, og ha koll på at de har litt overskudd hele tiden. Ja, ja. Helt, de skal overskudd helt, eller si bare, nå møter vi veggen. Da må vi begynne å gjøre om. Problemet jo at jeg har hoppet med på folk på trening, og så bare så sånn enkelt som benpress, da, ikke sant? Mm. Og så kjørte han 10 rep da, på noen kilo, etter noen kilo. Mm. Og da var liksom han, det det han vant til, og da liksom, der stagnerte det. Da begynte han å gjøre litt grimaser på 8-9, og så kom på 10, liksom, så var han fornøyd, og så, han skulle ned I vekt. Og så fucker jeg han opp. Og begynner å jage på den, liksom og jage og girer den opp og liksom kjører opp situasjonen. Mm. Og så leverer den 28 rep på samme vekt da. Ja, ikke sant? Ja. Og han har trodd at de PT-teamene han hadde før, at det var riktig. For I UA skal han ha 10, han også kan ha den vekta, så har han ikke tatt det. Så det viser at han hadde egentlig 28 rep inne, og så har han repet et halvt år og rotet med 10. Han har jo ikke trent. Nei. Han har ikke belastet det. Så han varmer opp godt. Ja, så han var jo sjokkert. Ja. Han trodde ikke at han hadde det I seg. Nei. Men mentalt så trodde han at han hadde 10 rep I seg. Mm. Og da stopper det der, ikke sant? Ja, det gjør det. Så det å komme utenfor. Det så enkelt som dette begrepet Skal du gjøre ting som, altså egentlig, skal du nå mål som du ikke har nådd før, må du gjøre ting du ikke har gjort før. Ja, og litt utenfor komfort. Så. Ja, utenfor komfortsona. Og det bøkket var det sånn, å legge på det dobbelte. Det, men det kan holde med ett set ekstra, kan holde med en øvelse ekstra, en rep ekstra. Da du utenfor, ja. Og det holdt. Men det tror jeg sånn der, dem som har gått på gymmet, og det har jeg sett opp gjennom før, at du har mennesker som har vært der 2, 3, 4, 5, 10 år, løfter det samme hele tiden, og så får de liksom ikke noen fremgang. Og ofte da så har de havnet I den fella, at de kommer inn på mandagen, da skal jeg ha
8 rep och ska ha sån och sån och så har de gjort det hela tiden. Så har de liksom inte för huskar jag yngre så var det sån någon gånger så tog vi bara för att vända oss till det så tog vi negativt fick hjälp på upp och så la vi på extra vikt på negativt bara för att få spränga den skalan lite, ikke sant? Du må det. Uansett att det var ökt, uansett vad du driver med, vilken sport du driver med, så må du öka produktivt för var ökt. Och det är inte så att du ska öka mycket men driver du med ski då? Kanske ja, nå ett energiexpert, men för exempel att gå en lite rolig runda extra då eller ta en spurt extra på 100 meter eller off när det säger bara det men samma då eller ja, men det du säger det handlar ju alltså det handlar om är på något att du låt säga att du ska köra 10 rep då. Du ska inte bli vant med det. Nej, så då kan du bara också se att men du tränger ju inte liksom säga att okej, du ska gå rätt på 120 så har jag program så ha 10 rep då så har du 80 kilo men du klarar egentligen på 100 nå och så bygger du dåligt så kör du 80 så lar du kroppen få komma till senefester så är det på 90 så är det på 100 och så plötsligt är det på 110 men inte sätt dig mentalt att jag klarar aldrig mer än 110 eller 100. Nej. Och det är där det är dem du ser igen på gymmet som inte får progression. Nej. Det är att de har gått i en sån där de har blivit han snickaren som har den hammaren på 2,3 kilo. Ja. Och varje gång så gör den samma hela tiden. Banker de 100 spikar om dagen liksom. Då är de förnöjd. Ja, och då vänder kroppen sig till det. Jo, jag skönjer ju att då har du gjort något och det är grejt. Ja. Men det spörs vad du ska. Ska du vara skadeförebyggande? Ska du reparera en skada? Ska du få bättre kondis? Ska du slanka dig? Ja. Då kan du inte göra det samma hela tiden. Uansett vad du ska så må du göra om lite grann. Lite för med måte. Med måte. Ja. Ja, för det är ju komiskt att ödelägga sig. Nej, det är väldigt dumt. Tror vi har gjort så gott vi kan. Jo, men UL sker. det är så fort gjort, vet du. Det är så fort gjort. Väldigt fort. Ja. Ja. Är det lov att säga med sån dialekt? Gjorde du norra någon då? Nej, jag säger sån hela tiden. Och så har jag ett ordtak. Jag har varit väldigt skeptisk om det var några sunnmøringer eller något ute efter här nu. Nej, de säger väl lite sån. Sunnmøringer, de säger ju nej. Åh, det har hört på ikke fälla. Nej, inte något gärna med sunnmøringer eller någon andra. Men det jag skulle säga att jag istället för att säga jag får det när jag slår mig eller sånt, för det sker ganska ofta. Ja. För jag är lite glömt det. Har lite med uflax skulle jag säga. Okay. Ja. Vad är det sån uflax? Tack. Ja, varsågod. Ja. Poängen är att gäst istället för F-ord eller något sånt så säger ruska babuska. Och det är väl lite nog gärligt det är det då. Så visst det är folk som hör på något som syns det är gärligt så måste jag få besked om det för det är liksom penare att säga si ruska babuska. De gliser mer utav en sån. Jag vet inte om det betyder något. Nej, jag tänker att det är penare än att höra en som skriker och säger F eller ja, och så är du inte ute efter att vara slem med en ruska babuska. Nej. Det är inte det som är nej. Jag vet inte om något. Ja, nej, jag vet inte det. Gud vet. Ja, de vet. Enkelt og greit. Nei, ja. Nei, men trening, men da har vi på en måte dekket litt og folk må bare slenge en beskjed i kommentarfeltet. Det sånn spørsmål hvis de lurer på noe rundt her, for det er veldig viktig. Ja, for den måten du sitter og prater om treningen nå, det er liksom en av tusen eller ti. Altså, ja, det er til våres erfaring. Ja, og den forandrer seg fra hvert år. Det gjør den. Ja, husker du til å begynne med så var det veldig sånn der, og det er jo en sånn greie som jeg har litt sansen for. Men ikke hele tiden, det er en muskelgruppe en gang i uka. Mm. That's it. Ja, så da hadde du kanskje en tresplitt. Ja. Og til å begynne med, husker jeg, det var sånn der, når du har rygg, så tok du med biceps, for da aktiserte du biceps når du drar rygg. Og hadde bryst, så tok du med triceps og skuldra. Ja. Og når vi hadde ben, så tok du med marken samtidig. Ja, sånn gjorde du. Og så hadde vi en bonusdag, så kan du trene biceps, triceps, et eller annet sånn opplegg. Der, ikke sant? Det er en sånn, veldig sånn safe start. Ja. Og så legger du deg 8 rep. Mm. Er veldig kurant å starte på for nybegynnere. Ja. Kan, men det er bare det er en idé på en start, ja. Og så bygger dette seg videre. Og så er det forskjell fra folk til folk. For alt, folk er individuelle, så det som er veldig viktig å ta med seg fra alt dette her, uansett om du søker YouTube eller hører her eller et eller annet, spør folk. Ja. Det er det viktigste jeg kan si. Spør folk. Du, får jeg heldig en liten opp meg også. Det var kaffe det jeg pratet om her nå. Ja, det må vi få slutt på. Kaffen? Jeg må ha noe brennvinn til koppen. Nei, jeg tror ikke vi skal ha brennvinnspodden her. Så blir det skikkelig skaff. Nei, det jeg skulle si er at du må bruke all informasjon fra folk rundt deg. Ja. Det er i hvert fall noe jeg kunne vært bære med opp igjennom året. Mm. I stedet for å søke opp på YouTube og si, Jay Cutler og sånn. Altså, alle gjorde det. Jeg gjorde det. Ja, og det var visse ting jeg gjorde der som funket for han, men ikke funket for meg. Men, ja, for det rare er at du kan jo bygge ett bra bryst av benkpress. Jag får aldrig väldigt väldigt lite kontakt i brystet av benkpress, men jag kan få det av skrå hantel. Ja, det är individuellt. Och detta är forskjell. Det är det som är så jävligt moro med träning, syns jag. Ja. Och speciellt med
med mannfolk och sånt, så er, hvis de ska öka eller ett land eller bygga, för det är forskjell på bygging, alltså bygga kropp och bygga styrke och bygga en stark kropp som går till daglig sånt. Det är tre olika ting. Yes, och de flesta är ju lite grann på att de har lust att ha lite större armar, se lite bättre ut. Jo. Och så har de någon som men igen så de olika övningarna. Ja. För det poängen är att hvis du tränar bänkpress då. Mm. Så må du liksom vad är det? Och okay, du brukar latsen, du brukar triceps, du brukar skulder, du brukar bröst. Det handlar om att du må ha kontakt med den muskeln du ska jobba med. Ja. Och jag tror väldigt många I startfasen så har de på något program så står det liksom här har vi den och så tänker de inte mentalt över vad är det jag tränar nu? Alltså vilken del av kroppen är det jag tränar? Mm. Och då blir det lite kedligt, men hvis du börjar leta efter den kontakten. Ja. Då kan du märka att oj nu måste vi droppa vikt här så tänker jag fader. Plus du träffar ut med lavere vikt. Ja, och så blir det så stör så du klarar inte att törka det bak eller sånt på dagen efter eller två dagar efter är det stör det värsta. En sån premie exempel jag husker nedtryck på ryggen för att få liksom V-kropp eller lätt stark, sant? Mm. Så hade jag tränat det många år när jag var yngre och så liksom ja, det var grejt nog att dra helt okej starkt där liksom och men jag blev aldrig egentligen störd I latsen. Och så en sista var pass på så släppa skuldrarna och så aktiverar du dralarna skuldrar lite bak först så att du får kontakt med latsen din mm. så drar du armarna. Bom. Där vart jag störd. Ja. Inte sant? Då kunde jag gå ner på vikta och så låg jag dagen efter på och kände oh dæven steik här tog ja. Det, inte sant? Ja. Då är jag drept på 4 år. Ja, på den övelsen fel. Mm. Och så har jag trodde att jag tränat lats. Ja. Men jag har glömt att jag ska känna att jag Och det var bara lite grepp, lite åsen du börjar dra. Fick du tips? Fick jag tips. Det är nettop det där jag säger. Nu må alltså folk som hör på, bruk det för det har varit send meddelanden eller FL och där för nå. Ja. För det vad de säger för nå, knowledge is power. Yes. Yes. Enkelt och rätt. Ja, det är ju enkelt. Ja. Oavsett vad man ska I livet då. Ja. Och får du kunskap från folk som har varit med och tränat mycket för mm. så är de också klara att det är många vägar till rum. Ja, det är det. Att du måste tillpassas så enkelt. Och det du får mest bruk för det är ju att de vet vad som är skadeförebyggande. Yes. För det är väldigt när du börjar träna, du ökar väldigt fort. Ja, första tiden får du mycket gratis. Ja, det gör du. Och så börjar du stangera och du blir utålmodig och börjar lägga på vikter eller göra ting som du är alene om liksom har sökt upp på YouTube en som har drev på I 20 år. Mm. Då kan det ändå ske ting. Mm. Skade, betändelser. Och där kan det I värsta fall utveckla sig till kroniska betändelser eller I rygg och armar och sånt som du ska ha I 50-60 år till. Ja, för faren är drar du på den skada och så tränar du fel och så blir ja. Du skakk och så är det så. Så bruk hellre sända melding för mycket eller melding för lite. Ja. Ja. Och när det kommer till kosthåll så är det akkurat detsamma. Det den kotletten där funkar annorlunda på dig än gör på mig. Kan vara så att den funkar på sån denna funkar på alla tror jag. Jo, men denna funkar men jag kan garantera det folkens att denna kotletten är Han går in samma hål och kommer ut att samma där andra. Men där har jag sett för jag har tidigare när jag drev med det här så har jag gjort faktiskt ganska mycket jenter som har slitit med att gå ner I vikt. Mm. Följt kostprogram och ditåt och så har jag satt upp. Och jag bara satt dem på en sån där kroppsbygger diet. Mm. Och så tillpassar jag såklart för att också visst de hade tunfisk så måste vi finna på någon annan. Ja ja. Ja, så vi kan inte fodra dem med ting de bryter sig av. Men där har jag sett missuppfattelsen där är ju på något sätt Alle som jeg har hjertet på det der har liksom fått helt bakhårsveis og bare omtrent nekta og dette går ikke, bare glem det, for det har vært for mye mat. Mm. Og så, nei, men du må spise det slank. Altså skal du ha det fett, mm. så handler ikke det om at du slutter å spise, men du må spise riktig mat ja. og finne den hvor ofte du må ha det og hvor mye mat du trenger. Det forskjell fra person til person. Ja. Så det på en måte si at nei, jeg har blitt tjukk, så det går ikke an. Poenget at hvis du bruker 4000 kalorier om dagen, mm. og jeg bruker 2, mm. og så spiser jeg like mye som deg, og så blir jeg tjukk, så kan jeg ikke bare sette meg og si, nei, men det forskjell, for jeg genetisk. Da tåler jeg mindre mat enn Bjørn André. Ja. Det må jeg bare akseptere. Vi alle forskjellige. Individuelt. Yes, og da må du finne et program som passer til den personen. Ja, og det ikke gjort på 1, 2, 3. Nei, det tar tid. Du må ha god oppfølging, og du må ha tålmodighet. Det må ha tålmodighet. Og ærlighet. Si at dette likheten. I dag gikk jeg opp så mye. Nå formen sånn. De som har tettere dialog med sånn og sånn og sånn, det de som får best resultat. Ja, så handler det om at de ærlige når de sprekk. Ja. Ja, ikke sant? Og det, ja, men det ærligheten. For sprekk, det gjør vi alle. Ja, det gjør vi støtt. Ja, altså, en sprekk jo ingenting. Problemet jo først at hvis du lar den sprekken knekke syken din, som gjør at den sprekken varer en uke, mm. og så driter vi oss ut på maten nå, så har vi gjort det nå da, I den måltiden her, og så får vi hente inn alt på neste. Og hvis det da sånn slit at den gikk opp en halv kilo og dette var dritt, ja, men det din egen feil.
Skal du fortsette sånn, eller skal du gjøre noe med det? Folk har begynt å nei, ja, men jeg født sånn og sånn. Det er sikkert noen genetiske sykdommer. Ja, men det vitenskapelig bevist at det noen som sliter mer enn andre. Men ikke 60% av norske folket. Nei, det eller 80% av Amerika. Det nok ikke. Nei. Så det også kunnskap. Spør ja. Folk. Og uansett, hvis du da på en måte har dårlige gener, jeg har lett for å legge på meg. Mm. Det jeg så jeg har ikke noen gode gener på dette. Jeg blir fort og jeg har gode gener til å legge på meg. Ja, det er ingen problem. Ja, jeg blir plukk på 1, 2, 3. Ja. Så jeg må alltid passe meg litt rann, og det klarer jeg jo ikke, og da blir jeg så regel litt sånn der... Sånn opplever jeg med nok fedme, til at jeg synes det er ordentlig kvalmt å se meg selv i speilet på morgenen, ja. Og etter jeg dusjer, så går dette liksom til et punkt, mm. og så gjør jeg sånn røkk. Ja. Ja, og sånn funker jeg da, og det er sikkert jævla dumt, men da er jeg litt slem i 3-4 måneder, ja. Legger på litt kardio på morgenen, og så vet jeg hva jeg skal spise, mm. får jeg ta med det, og så har jeg frihet år. Ja. Altså, jeg spiser jo ikke sjokoladepudding til frokost hele tiden, nei. Men da, ok, det som skjer, det skjer, jo. Og så tar jeg det heller når jeg ser ja. At fedmen blir. Men da har du funnet hva som fungerer for deg. Ja. Og du synes at nei, det er greit. Det er kjett litt, så er det 3 måneder der, og så skjer det ut. Ja, for jeg synes det er slitsomt å gå og tenke mat hele tiden. Ja, men det er du som skal leve. Ja. Og folk må huske at du kan ikke gå på diet hele året, men du kan ta sånn små grep og si for eksempel, nei, for nå dropper vi den isen eller den cola-boksen, eller et eller annet sånt. Så, og sånn småtteri, små grep, bitte små grep over lang tid, det gjør enorme resultater. Ja, for det gjelder jo deg nå som skal opp i vekt og styrke da. Ja. Du driter i vekt, da. Du skal jo styrke. Ja, det men, viktig å si at jeg driter i kroppsvekt. Skal, der ser vi jo da. Men poenget at hvis du nå spiser sjokoladerikke cola nå, mm. så får ikke du i deg så mye kotlet etterpå. Nei. Ikke sant? Altså det ja, men, har det med kostning. Det har det. Så spiser du kjeks og ordner og styrer litt utenfor, så klarer du heller ikke å spise den risen, poteten, det du skal... Altså, for det er det største jeg opplevde før på diet, mm. når jeg sprek. Ja. Er at da får jeg jo ikke tid med den maten som er tilmålt. Nei. Nei. Så det er... Da står det tuppvarebokser i kjøleskapet og blir gamle. Mm. Så jeg egentlig blir etter. Da blir jeg sur. Hvis jeg må kaste mat og sånn, da blir jeg sur eller skuffet av meg selv. Ja. Så det er jeg veldig konsekvent på ikke å gjøre. Liksom. Men samtidig så tenker jeg at du skal leve også. Så hvis du har gjort en bra uke, har vært flink på maten, så er det ikke noe gærlig i å ta seg en lørdag. Vet du, i dag er jeg bedt ut på at... Det synes jeg er koselig, da blir bedt ut av folk på kaffe og kake og sånt og koser litt. Du sitter nei åt det, vet du. Nei. Eller noen eldre damer, bestemor, at veninner eller noe sånt har sett frem kake og sånt. Sitter nei åt det da. Det er, liksom det er jo det ordtaket som sier der at, altså, ah, fy faen, jula var, jeg ser ut, nå la jeg på meg fælt jula. Ja. Altså, du blir ikke feit mellom jul og nyttår, men du blir feit mellom nyttår og jula. Ja. Ikke sant? Så om det er en jebburs, ikke, altså nei. Sant du ikke skal stille i en konkurranse, mm. så... Det jeg sier, altså hvis du klarer å gå på en diet og kommer eller annet, få kontroll på 70% av maten din. Ja. Av kalorier du tar inn løpet av uka. Hvis 70% er ganske bra, ja. Så kan du ha 30% på kakebesøk og sånne ting. Mm. Men vær klar, altså, ha litt kontroll på det. Så spørs det helt hva du skal. Har du travelt og må gjøre alt som, jeg skal være kjempeform til sommeren på 2-3 måneder. Det er ikke umulig, men vær klar over at det blir mye hardere enn en som bruker, kanskje er litt forsiktig hele året. Ja. Det er det eneste. Altså, mm. det er ikke noe umulig å komme dit, men for noen blir vegen hardere enn andre, og det er greit. Hva er ditt syn på, hvis den skal ned i vekt, lavkarb forhold til keto? Mitt syn, ja. Det var bra du sa det. Da. Ja. Nei, altså, hvis du bare skal ned i vekt, få magen, det som fungerer for meg, det som fungerer for meg, og jeg synes det er mest trivelig, for du skal leve med det. Det er ikke sånn at du skal grue deg til å ete mat. Du skal ikke grue deg til å trene. Nei. Det viktigste for meg er å finne en treningsmåte som er morsom, ja. Men slitsom. Ja. Da har du treninga. Ja. Maten, det er veldig enkelt. Det er sånn, du må altså, ja, hvis du bruker 3000 da, mm. Men det er forskjell på om du bruker 3000 om dagen i en fysisk jobb, mm. eller om du bruker 3000 hvis du sitter på rumpa. Ja, der kan du få hjelp av folk som kan dette, ikke sant? Nettopp, så det er fint. Men enkelt og greit så er det sånn, den bra maten du putter inn, mm. når du gir kroppen, så kort og greit er det, gir kroppen bra mat, mm. så skru kroppen på bryter av selv og justerer hormonnivåer, forbrenning og alt, og sier at vet du, nå får vi så bra mat, så nå øker vi forbrenningen. Mm. Nå har vi fått nok protein, nå har vi fått kalium, alt sånt, men, og tarmsystemet fungerer, for vi har fått glutamin, mm. Avføring er bære, urin er fin, den er blank, vi har fått oss nok væske. Mm. Da går alt selv. Mm. Og det er helt sånn, og du ødelegger ikke hvis du eter kakestykke eller medisterkake eller noe sånt. Har du kjørt keto-diet før du? Jeg har gjort det. Hva synes du med den? Det, for meg så funket ikke det, for jeg ble trøtt og kjei og sånne ting, men
Jeg stoppet jo før dette var I veien, så jeg klarte ikke. Jeg var nok på en uke eller noe sånt. Ja, det må I hvert fall et par uker før du får noe. Ja, men nå det også, skal det sies at nå det mange som kommer med sånn pulver, så det I ketose I løpet av så mange ja, timer. Ja, men det kan du bare dritte I, tror jeg. Ja, det skal jeg ikke uttale meg om. Men for meg så synes jeg greit. Kos deg med maten. Lag den god mat. Som det, og så taco, det ikke usynt eller sånt. Det bare tilbehøret. Kanskje sløyf noe av sånne småttere ting. Under litt. Går du en tur om morgenen før frokost, hvis du burde til deg, svøm, tren. Altså, bruk god tid og finn noe som hvis du skal bruke god tid, så kos deg med det. Ikke at du skal grue deg. Det jeg synes har, for så vidt funket for meg også, det ikke noe jeg gidder å gå på våren, men jeg synes keton helt genial. Ja. En av at jeg føler at den brenner greit med fett på det, men den viktigste biten da, og da vil jeg si at altså, hvis du har en dame som veier 90 kilo, og hun burde veie 60, så har hun jo ikke så mye muskler som det helst, så hun forbrenner jo ikke så mye som det du gjør. Men det jeg synes lettere med en keto, at for karben blir du, legger du på deg også. Og det det som vanskelig, det det som gjør at vi legger, altså kaker, sukker, altså brus, altså det alt dette der som vi får I oss, det som gjør at vi legger oss på oss. Du eter jo ikke fett på biff og koteletter og torsk. Men hvis du har keton, så det Charlie no-go. Ja. Det null. Ja. Altså, det ris, det mais, det ditt, det sukker I det, glem det. Mm. Det ikke dieten din. Og da klarer folk å følge det. For det jeg prøvde før da, hvis jeg går på lavkarb, så skal jeg ha litt ris, og så da får jeg litt av det karbsuget. Mm. Og da blir det som, men da tar jeg bare litt av risen etterpå, og så tar jeg en kakestykke nå. Mm. Så blir det sånn, det blir en sånn flytende greie, og så det lettere for meg å få de småsprekka jeg ikke har kontroll på. Ja. Mens jeg vet at du spiser fisk, og du spiser avokado, og du spiser kjøtt, kanskje noe grønn salat, uten, altså, det det, altså, eller egg, det det jeg skal ha, ferdig med det, det ikke noe annet I skapet mine, det ikke noe annet på asjetten min, så det lettere for meg å forholde meg til det da. Ja, det det. Og så gir jeg heller en spisedag da. Ja. Eller altså en spisekveld da. Ja. Og det har jo litt med å få pimpa opp stoffskiftet. Ja, så dette liksom individuelt, dette fungerer for deg, og jeg sånn motsatt, men dette går på erfaring. Så der igjen det sånn, vær ærlig med deg selv, og hvis du skal hjelpe deg noen, så spør og vær ærlig og si at jeg skal bruke så lang tid. Ja. Dette målet mitt om 6-7 måneder. Da har du en annen forutsetning enn som, nei, på 2 måneder så skal jeg være nede I 20 kilo. Mm. Ja, det ikke noe problem der, jeg kan få ned 20 kilo på 2 måneder, men den vegen ikke noe sånn solskinn. Nei, du må jobbe for det. Ja, du må jobbe for det. Og det mange også, hvis du går på veldig lav karb da, eller keto, altså blodsukker ditt blir jo veldig reglert, du får en veldig balanse, du får lite spike, og da produserer du også mindre insulin. Ja. Og det bra, for det gjør at du på en måte lagrer mindre fett da. Ja. Men det mange som spiser sånn strengt over lengre tid, og så stopper den nedgangen, så de ikke klare for når du, I det du produserer insulin, så produserer du også T3, altså et stoffskiftehormon. Ja. Så hvis du aldri får en spike I det insulinet, så etter hvert så går stoffskiftet ditt nedover. Ja. Så stopper forbrenningen. Nettopp. Så det ikke vite, altså en gang iblant skal du ha pizza. Du må. Altså innimellom så må du, for kroppen lur. Ja. Altså han tilpasser seg. Veldig tilvenningsdyktig. Det helt rått, så du må... Det helt sant. Du må bruke å kjenne kroppen veldig godt, og hvis du ikke kjenner kroppen din så godt som du tror, så får du hjelp til en som passer på. Ja. Det så enkelt. Det ikke noe fasit på noen ting, og du finner nok ikke noe fasit uansett hvem du spør, men du finner ting som fungerer for deg, ting du klarer å holde til ditt mål. Det det viktigste. Og det du sa I sted, og det så veldig, veldig riktig, for du sa, det fungerer for meg, det fungerer for deg. Altså, det masse forskjellige typer dieter, masse det. Forskjellige treningsoppsett som du kan gjøre for å oppnå de målene dine. Men det jo ikke sikkert at den måten jeg sier, eller den måten du sier, fungerer, kanskje en annen. Altså, og det jo dem du spør I råd om, da, at de har da verktøykassa. Ja. Ok, dette passer ikke for deg, dette her klarer ikke du å holde. Nei. Dette blir for tøft, dette, ok, da må vi gjøre på en annen måte, da må vi bruke 4 måneder I stedet for 2 måneder. Mm. Det det handler om. Ja, så enkelt det. Så der igjen, kunnskap, spør folk. Ja. Hva det du, hva på avsetten din nå på den oppkjøringen, hva det du spiser av mat? Så som nå, nei, det jeg gjør nå, frokosten veldig enkel, det en til to. Jeg veldig enkel da. Ja. Sånn som mandag til fredag når jeg jobber og sånn, ja. Så har jeg mye sunt fett. Ja, sunt fett, hva ligger du sunt fett? Det avokado, nøtter, litt olivenolje, ja. De tre tingene der bruker jeg fast. Ja. Og så det gjerne en eggomelett. Og fett da energi, folkens. Ja, ja. Sunt fett, brennefett. Ja, som du kan får bruke som energi. Får du jevn tilgang på sunt fett, så bruker kroppen fett som energi, og da bruker den da
ta det dritfette du har da, over tid. Ja. Men det skal sies, uansett, du, det ikke gjort over natta. Nei. Så du har, så fettkilden din da I hovedsak nøtter, avokado og sunne oljer. Ja, ja, det det jeg bruker. Og da det gjerne en omelett eller noe kjøtt til eller noe sånt, for ja. Eksempel. Har du noen karbohydrater da? Det varierer. På treningsfrie dager så ja. Har jeg ikke det. Og det bare det som fungerer for meg. Det ja. Ikke noen karbohydrater på morgenen. Nei, så ikke ris, brød, nei. Poteter, ingenting. Men de dager jeg trener, så har jeg brødskiver for eksempel. Ja. Enkelt. Ja. Og da det så enkelt om tre speilegg, 60 gram bacon og tre brødskiver. Ja. Det greit. Ja. Og så neste måltid da, så det jo, da det jo ris. Da det en boiling bag på som ris for eksempel. Ja. Og 300 gram kylling. Eller 400 gram karbonade. Det litt ettersom om jeg treningsdag eller ikke. Men du har proteiner, altså kjøtt, fisk, et eller annet egg. Og du har bra noe. Proteiner, bra karbohydrater og bra fett har jeg til hvert. Avokado og nøtter har jeg til hvert måltid. Det har til hvert måltid, ja. Ja, jeg, for jeg synes avokadoen veldig grei. Ja. Veldig god. Ja. Og det fungerer greit. Det eneste som jeg kan anbefale alle, det å prøve siste måltid, kveldsmåltid. Ja. Det for meg I hvert fall. Ja. Samt et par kompiser til meg som har prøvd nå, som har trent I mange år. Ja. De opplever det samme som meg, at siste måltid ditt skal ikke ha karb, eller skal ikke ha så mye karb. Nei. Men mange bygger og sånn sier, ja, du må ha karb. Jo, det greit, men for meg så det sånn at jeg et for eksempel 250-300 gram laks, ja. Avokado og noen nøtter og sånn, ja. Og omelett kanskje, ja. Og da det proteiner og sunt fett. Ikke noen karb. Nei. Litt det småttere her inne, men det så ubetydelig at det blir null. Og da, for når du får karbohydrater, som vi var sist, på kvelden, så skal jo magen skal slappe av, hjertet skal, kroppen skal slappe av, for at du skal få en djup søvn. Ja. Uansett, alle må ha djup søvn, for at kroppen skal regulere hormoner, forbrenning, restitusjon, reparere skader, kuttsår, muskel, alt som en sånn. Ja. Et du karbohydrater, veldig mange som et 200-300 gram ris på kvelden før de legger seg. Oi, ja. Ja, jeg skal ikke nevne navn. Nei, skal ikke nevne. Det kan endre fungere. Og da jobber magen, for magen må jo bryte ned etter. Mm. Da produserer den magasyre. Mm. Og det noe av det tyngste kroppen gjør. Mm. Og da jobber hjertet. Mm. For da man produserer blod og alt sånt. Dette går en, som et smørhjul. Ja. Og da får du ikke denne dype søvn. Folk sier at, ja, men jeg søv så godt. Du søv godt. Men når du søv 9, 10, 11 timer da, ja. Da har du ikke, du har ikke djup søvn I Nei. 9, 10, 11 timer. Har du prøvd å måle søvnen din, du? Nei, det Nei. Har jeg ikke gjort. Jeg har gjort det mye. Ja, så for meg så var det natt og av. Jeg har fått god tilbakemelding på det. At jeg, nei, du har begynt med bare sånn småtter bare om søv bare, oppe mindre om natta for å pisse og sånn. Mm. Og det var et problem for meg. Jeg var oppe en 4-5 ganger om natta og sånn. Ja, og først jeg tenkte var sånn, ah, sjekke prostataen. Og da sånn, jeg åpen for alt. Så jeg dro til legen og sjekket. Nei, det var liksom ikke så ille og sånn da. Var ikke så ille. Jeg var litt større. Ja. Og så begynte jeg å ete dette, og dette har gjort noe I en, ja, fast da, veldig bra. Så jeg begynte å trene, så jeg bestemte meg I januar før jeg kom back. Ja. Og var jo sjekket at nå, det ikke så mange uker siden. Og nå merker han liksom at prostataen går egentlig litt tilbarsatt, men han sa at du så, eller merket forskjell, sa han. Så jeg bare sa det jeg gjort, han sa at ja, men det ikke noe studieeffekt på det, altså bevisstudie, men I sunn fornuft så skal dette være bra, sa han. Mm. Fordi alt jobber mye mindre. Så for meg så har det funket bra. For søvn jo avgjørende. Det det. Du har jo søvnsyklusen funker på en måte at i det du legger deg og sovner, da, så går du først inn på en måte I en lett søvn, og så går du ned I en dyp. Ja. Så går du vekk fra den dype, og så går du opp I lett, og så får du REM-søvnen, rapid eye movements. Da det på en måte hjernen skal sorteres, og ditt og alt av tanker og sånne ting. Det da du drømmer. Så går du ned I dyp igjen, så du kan ha 2-3 sånne sykluser. Har du brukbart, så har du 2-4 timer dyp søvn. Hvis jeg på en måte regulert, så kan jeg få til det. Men det som det rare der, da, hvis jeg har 3 sånne sykluser, når jeg da står opp på morgenen, hvis jeg setter klokka mi på vekking, og jeg I den dype, så føler jeg meg alltid uopplagt. Hvis jeg vet at hvis jeg har ganske bra regler på når du legger deg, når du står opp, og da kan det være sånn at du bare justerer klokka di 20 minutter, at du står opp 20 minutter før, så opplever du at du mer opplagt, for da alle har sovet mye, og så føler du deg fullsjuk og sliten. Mm. Men da har du mest sannsynligvis våknet opp I en dyp søvn. Ja. Så det å på en måte få regulert søvnen sin veldig viktig for trening og mental helse og alt. Få en god søvn, uansett hva du skal, om du trener, ikke trener. God søvn veldig viktig uansett. Ja. Tilskudd, proteiner, kreatin, aminosyrer, BCA, hva det du
Hva det som essensielt for deg? For meg da, så det liksom, nå begynner det å bli såpass mye mat, for jeg må opp i kalori litt, grann, og det har jeg gjort nå de siste 14 dager. Og da går fettprosenten går litt, grann. Nå ikke jeg så nøye på hvordan jeg ser ut, eller hvor mye veg, men fettprosenten, for det jo så enkelt at hvis du har mindre fett å dra på, så vil jo kroppen jobbe mer med og at du får bære utbytte av det, henter inn at mellom øvelser, du ser bare, og rett og slett du ser bære ut, og ser bære ut, så føler du det bedre. Så enkelt det. That's it. Så for meg så har det vært liksom sånn, så jeg de sier at det beste er jo å ete nok mat og, men det perioder som ikke jeg klarer det enda og, da, og jeg orker ikke å tvangsfore meg for da blir du matlei og da møter du veggen, ja. Det klarer ikke jeg, så det jeg gjør jeg, etter et måltid for eksempel da, som jeg merker at dette var mye, da det måltid ferdig, neste måltid kanskje tar det samme måltid, eller kutter ned bit litt, og så speer på med en ekstra gainershake eller proteinshake eller et eller annet. Og da ikke snakk om 150 gram gainer, sånn. Da det kanskje 50-60 gram gainer, og så 30-40 gram protein. For da har du trege proteiner i hele. Og da sier folk at, mange som hører på nå tenker at, ja, men proteinpulver er ikke som mat. Nei. Nei. For det kost, er en grunn... Tilskudd. Er det kost, kost 1 står på det, er det ikke? Har du sponset greier? Kost 1, ja. Ja, de har sponset meg siden dag 1. Ja. Og der, der bruker jeg alt, for der, der får jeg alt liksom, og det er... Det er så enkelt at... Hva du lik med de produkta? Produkta doms? Ja. Smaken, faktisk. Det ganske avgjørende å forklare forutsettet her. Jo, så jeg noen... Vi alle har kjøpt feil potrypåse, og så bare... Der har jeg bommet grovt. Du glulper etterpå, føler deg og noen føler det uvel da. Ja, du gjør det faktisk. Så for meg så er det enkelte ting som magen min tåler og ikke tåler. Mm. For eksempel karbohydrater. Vitargo-karben er jo dritbra, kjapp. Ja. Den blir for hard opp magen min. Ja. Så da har Kostin har jo sitt eget DNS, heter DNS, det merket. Ja. DNS, ja. Og de har egen merke, og de har egne karbohydrater og proteiner. Bruker karbon rett etter trening og sånt, eller? Jeg gjør, bruker det rett etter treninga, ja. Karbohydrater og aminosyrer. Ja. Og aminosyrer er jo da, som vi var inne på sist, proteiner er jo bygd opp av forskjellige aminosyrer. Yes. Så en aminosyre er spaltet ut fra proteiner, sånn at det skal gå fort inn i blodbanen. Så for eksempel i peanøttsmør så har du masse aminosyrer. Det har du. Ja. Samt i kjøtt altså, men så har du mye forskjellig sånn. Men jeg synes det greit å ha det der og da, i pulverform, for det lettere for meg å få inn det da. Ja. Det viktige da er at det hydrolysert protein. Ja. Det vil si at proteinet spaltet opp, så kroppen bruker ikke så mye tid og energi på å spalte opp og fordele dit det skal. Det ferdigspaltet, så kroppen det går rett i blodbanen dit det skal med en gang. Ja. Og da trenger du mindre av det. Ja. Og trenger du mindre, så får du det fortere, og det blir billigere i måneden. Mm. Sånn er jo verden i dag, at alle vil ha mest mulig for minst mulig penger. Mm. Derfor er kosten et godt tilbud sånn. De har, altså det veldig enkelt, god på smak, mye forskjellig å være der mellom. Ja. Og så det veldig, hvis du sender mail og sier at jeg skal sånn og sånn, kan det ikke hjelpe meg? Hva er det beste? Da får du forskjellige valg. Ja, som hjelper deg å rådføre det. Ja, de setter opp og sånn. Og da kan det være en til de for eksempel kan henvise, hvis jeg skal bli strong med blabla, da kan det bra henvise et forslag om du sender mail åt meg, så får du tilbud, eller forslag på det jeg bruker og det jeg ville gjort. Mm. Nå igjen så er ikke det noe fasitsvar, men det er det som fungerer for meg. Det er en start. Det er en start. En og da, ideologi, og så får du bygge på det. For du får ikke noe fasit til noen og sier at dette, da blir du verdensmester om 4 år. Mm. Finns ikke. Så da går du inna på det. Eneste jeg har sånn der, min erfaring på proteiner da. Ja. Og der jeg, altså hvis du tenker sånn der nybegynnerfelle da. Mm. Du hadde mye uten meg, så du hadde mye sånn gainer-greier, ikke sant? Og 1000 kalorier, en shake og sånne greier der. Mm. For meg så opplevde jeg at det var jo mer mat jeg klarer å spise, så klart, jo bedre var det. Mm. Og så supplerte jeg, men jeg brukte da protein, altså et isolat protein. Ja. Så der all karbohydratet har tatt ut, så det egentlig bare spalta. Men det for at jeg har litt varm mage, så jeg kan få veldig mye gass og reagere. Altså, du får soppdannelser i magen. Mm. Så hvis jeg på en måte får en gainer, da, som da proteiner, men også veldig mye karbohydrater eller sukker i, så reagerte det, ble jeg svollent av det, og så mistet jeg muligheten til å spise mat etterpå. Ja. Men hvis jeg da på en måte regulerte det med at jeg tok en isolat, da kan du se at på boksen så er det på 100 gram, så er det kanskje 4 gram karbohydrater. Mm. Det er liksom, da vet du at du har et isolat, da er du tatt ut det sø, eller altså karbon i det. Mm. Så kan jeg ta liksom 30-40-50 gram med proteiner der, i en sånn shake, og det ser du når rister der blir jo tynnere. Ja. Da tok det ikke noen plass i magen min. Nei. Så når jeg kom hjem og dusjet og ordnet stille, så klarte jeg å spise mat. Ja. Men tok jeg da en mutant mass med 1000 kalorier, som var en tjukk greie, så klarte ikke jeg å spise på 4 timer. Nei. Så det heter kosttilskudd. Ja. Ja. Kreatin, hva synes du om det? Kreatin fungerer veldig bra. Ja. Men det er
hav av forskjellige produkter. Og med spaltinger og det mye. Fy fader, så enkelt og greit, det beste kreatinet er jo som tilnærmet det kroppen produserer selv, mm. og det kreatin monohydrat. Ja. Og det veldig enkelt og greit. Ja. Og ikke noe sånn der, ja, det står 5-10 gram om dagen. Ikke dundre på med 10-15-20 gram for det skal opp I vekt. Husk på at det, nyra og kroppen generelt og magen skal håndtere dette der. Mm. Og over lang tid, hvis du får for mye til dette her, så vil det begynne å motvirke det og sånne ting. I form av at nyra jobber hardere. I verste fall, du kan få nyrestein, du kan få nyreinfeksjon, og det ikke noe spesielt godt. Så bare bruk med måte. Men det viktigste ha kosten på stell. Så kan du supplementere med litt kreatin og sånn før trening. Ingenting. Eller rett etter. Min erfaring rundt kreatin at hvis ikke du trener ganske optimalt da, hvis ikke du har lært deg og du har fått et treningsprogram og du trener når du trener da, hvis ikke du på en måte liksom ute på edgen på treninga, så funker ikke kreatin så godt. Nei, det tas ikke opp like bra. Nei, for kreatin gjør jo egentlig ofte, altså der melkesyra kommer inn I mye av cellene, så binder jo kreatin seg opp sammen med væske der, som gjør at du kan kanskje få en rep eller to ekstra på trening. Ja. Det merker du ganske godt forskjell på, men da må det ligge ut på kanten. Ja. Så hvis du på en måte helt nybegynner, og du på en måte ikke har optimalisert trening av maten din, så vil jeg heller bruke pengene mine på et godt type protein. Ja. For ingen av dem som begynner å trene får I seg nok protein eller maten Nei, du begynner med. Nei, de får ikke det. De får ikke I seg mat eller nok allikevel. Nok egg eller biff eller laks, og da kan det være fint å bruke et protein som et tilskudd. Tilskudd. Ja, og da vil jeg bruke pengene mine der til å begynne med. Ja, da holder de massevis med sånt. Og så det mange som for eksempel laktoseintolerant og sånt, og kost 1 har for eksempel altså alltid fra det mye rart for mange som ikke tåler sånn. De har jo isolat som du sier vanlige proteiner isolat har jo tatt ut laktose jo melkesukker så da har de jo tatt ut det melkesukkeret da får de ikke den blodtyst som stomach. Har alt med forskjellig sånn de har til og med plantebasert protein for de som ekstra var så har et hav av muligheter der så alltid noe å få tak I men bruk ting med måte og gjerne spør noen hva syns du om dette her hva syns du om dette her altså sånne ting Han som spør 3 ganger for mye, I forhold til han som spør 3 ganger for lite, der blir natt og dag over lang tid. Ja. Og så handler det om at forholdsleseren ligger på bordet foran deg, altså du må få I deg god kvalitetsmat, ha det på stell først, ikke begynne med å dra inn på første sportsbutikken, og så kjøpe noen svære bøtter, og så skal jeg få effekt på treninga, og bytte ut måltida med det. Det litt kosttilskudd. Når du spiser riktig, kroppen får det den trenger, så kan du bruke det tilskuddet etter hvert som treninga ikke, har en progresjon. Ikke bytte. Ut et måltid, altså bytte ut kylling og ris og fisk med en sånn shake, Nei. Der vil jeg ikke anbefale å gjøre fast, men Nei. Jeg skjønner at det for eksempel, det mange produsenter som sier at vi har sånn og sånn, dette som et måltid. Hvis du da har en skikkelig, du en 3-4-barnsmor og ikke rekker akkurat der da, og ta en shake sånn I ny og ned. Det bedre enn å ikke spise. Det bedre enn å ikke ete. Helt enig. Ja, så Helt enig. Bruk huet og bruk forståelse, men det heter kosttilskudd. Veldig klar på det. Veldig enkelt. Ja. Og da igjen, Spør. Du får ikke kjøpt deg til en fin kropp. Du, nei. Eller, kan du operere? Da har du blitt sett det. Ja, nei. Jeg har sett mange sånne, og det blir ikke akkurat pent der, nei. Men vitaminer, mineraler, fiskeoljer. Hvor din stand der? Fiskeolje bruker jeg, men jeg bruker kun den Udo's Choice, for den har omega 3, 6 og 9. Ja. Ja. Ja, for det folk som klar over der, altså omega 3 jo en sånn veldig viktig sak. Det vet vi alle at det skal vi ha. Jeg drikker tran, men problemet ofte at for du skal ha et forhold mellom omega 3 og omega 6. Og I veldig mange tilfeller så gjennom kyllingen gjennom mye av det du spiser så stemmer ikke det altså omega 6 forholdet for høyt forhold til omega 3 forholdet. Ja. Og det Udo Choice og sånn har jo på en måte Veldig stabil. Ja, de har en reglering. Jeg vet ikke om Kost 1 har noen tabletter der også. Jo, de, har Udo's, de bruker Udo's Choice. For de har sagt at Udo's Choice bra. Ja. Selv Udo's Choice. Du kan finne opp hjulet på nytt. Nei. Enkelt og greit. Og der har de både for de som vil drekke med skje, noen av var på smak, da kan du få kapsler. Ja. Så der har Kost 1 et godt tilbud der. Så jeg bruker omega 3 og sånt. Det liksom... Du bruker Møllerstrand med sitronsmak, så bare tar jeg slutt. Ja, det mange år siden. Men sitronsmak god. Du får ikke den der oppgulpen etterpå, eller? Nei, det, jeg hører mange si det, men jeg dreit meg ut. Nå skal vi inn på en sånn kjapp historie, vet du, solvangeren. Sanna sol, det så godt. Ja, det sanna sol, og Gud bedre, og det så sunt. Ja, det jo sukkerlag. Solvang, vet du, 18 år. Her skal han få I seg vitaminer og mineraler. Det ikke kødd, det var en halv flaske sanna sol. Oh. Og det var så godt. Og så dro jeg ned på trening etterpå,
Og der var det, jeg trente i, ja, jeg tror jeg kom til andre oppvarmingssettet. Så var det tre kvarter på toalettet etterpå. Det er, nice. Du leser ikke det som stod med bak, en liten skrift bak Solvang. Det er ikke litt diskret. Så da fikk jeg renset systemet. Så sann og sol, bruk doseringen som står der. B-vitaminer, C-vitaminer, D-vitaminer, ja. Mineraler. Hvem er det du mener er essensielt for deg og treningen din? Det jeg bruker er, jeg bruker sånne du kjøper på, du får kjøpt i vanlig butikk også, på helsekosten. Sånne 1000 milligram C-vitamin brustabletter. Ja. Og da bruker jeg det, og så bruker, bruker jeg multivitamin. Ja. Og da har du egentlig alle vitaminer. Får du ikke på D-vitaminer? Hæ? Du, jo, ja. Nå i mørketida så er det D-vitamin. Ja. For D-vitamin er veldig essensielt. Jeg merker det veldig på humøret. Visste du at D-vitamin faktisk ikke, ikke er et vitamin? Nei, det visste jeg ikke. Nei, det, så hvorfor kaller du det D-vitamin da? Jeg kan si at de sier at det grenser over til et hormon som påvirker direkte immunforsvaret ditt. Ja, for D-vitamin er i hvert fall nå i mørketida. Folk som ikke bruker D-vitamin, det kommer til å få en merke stor forskjell bare i løpet av ukes tid. Ja, du blir mer opplagt. Men der også, vitaminer og sånn. Hvis du har maten på stell, så bruk, er ikke sikkert du trenger så mye vitaminer. Det er bare sånne små ting, sånn som jeg bruker ikke hver dag. Jeg bruker det de dager jeg skal ha treningsfri, for da har jeg litt mindre mat. Og da bruker jeg kanskje ja, totalt, jeg knekker en sånn der 1000 milligram i en, så jeg har, liksom, har 500 milligram om dagen, og det holder i massevis. Men når jeg begynner, folk kommer til å sperre opp øva nå, men derfor såret, dette er meg. Når jeg kjenner at jeg begynner å bli syk, så har jeg fått for meg, siden jeg var yngre, at jeg får et C-vitaminsjokk, liksom, så svett ut helt. Og for meg så fungerer det. Ja, så bra. Og da er det liksom, hvor mye milligram tror jeg kaster opp i deg en sånn sjekk? Da er det vatten, det er en halv liter vatten. Mellom 5 og 10 tusen enn jeg trenger. Det er helt riktig. 5-6 tusen milligram av C-vitamin. Ja. Og drekk dette der, og så gjerne en tekopp. Ja. Og da sitter jeg og venter. Det er det som skjer, det er 1-2. Enten så merker jeg at jeg begynner å svette skikkelig, så gjør jeg det samme dagen etter. Og da blir jeg kjenner at det er noe som murrer, men som regel så går det over. En som skal være helt forsiktig, at bikker over 6, da blir det også hardt på maga og kroppen, for det, skal, det er hardt. Ja, ja, ja. Men jeg er veldig nøy på å drekke vatten den dagen, så det går jo 2,5-3-4 liter kanskje med vatten i tillegg, for at det skal skjule mest mulig. Jeg har dårlig mage, alt, så C-vitamin er hardt for magen. C-vitamin brustablett åt meg, disse 1000 milligram, det går ikke. Nei, det er, nei, så du får jo kjøpt det på apoteket i sånne 200 milligram tabletter. Ja. De er kjempefine, for de tas opp veldig mye fortere. Men det er masse forskning på det her, men det som viser at hvis du er ganske lav på karbohydratene dine, altså har moderat mengde sukker, så trenger du faktisk mindre C-vitaminer enn dem som tar mye. Ja. Det var jo det som var svaret på skjørbuk, for før var det en kjempesjukdom, når du seilet over, så ble folk syke rett og slett. Ja. Så ser man hvorfor blir ikke Eskimo syke? De har jo ikke C-vitaminer. Men de hadde heller ikke karbohydrater, så hvis det er samme transportøren som transporterer insulinet, er den som transporterer C-vitamin nå. No. Så spiser du mye sjokolade og sånne ting, så har du kanskje mer behov. Jo, men der også merker jeg at det, når du kutter sjokoladen eller flinker på vatten, så har du ikke det samme søv. Før så åt jeg, det er ikke kønn engang, hvis jeg når jeg bodde på Stange, da, så bodde jeg fra jeg satt meg i bilen til jeg kom på butikken, så tok det 7 minutter. Og hvis jeg da skulle bare kjøpe en kalle, nå har jeg sukkersug, da må jeg kjøpe sjokolade. Da dro jeg på butikken og kjøpte den sjokoladeplata. Og gjerne åt dem jeg hadde besøkt da. Men så tenkte jeg, faen, dette er det nok, for jeg stopper ute. Da kjøpte jeg gjerne plate selv, som da jeg åt opp fra butikken til jeg kom hjemme. For da åt ikke jeg så mye, liksom. Så får jeg liksom, har du lyst på sjokolade, du da? Nei, passer litt på. Men det, når det kommer til vitaminer, altså det er D3. Det er noe jeg tror alle bør følge litt med på. Og så er det veldig fint å bruke zink sammen. Ja. For den er da med å åpne opp så at du får det inn i cellene. Mm. D-vitaminer blir jo produsert, altså er det melatonin? Melatonin, ja. Melatonin. Så når sola treffer huden din, så produserer melatonin, og så tar det fra kolesterol av blodet ditt, og så blir det omdannet til D3. Ja. Derav mørketida, så produserer det mindre. Det jeg ikke var klar over er faktisk hvis du tar solarium, så produserer du D-vitaminer. Det gjør du. Og det, men der igjen, det var der igjen da, da må vi innom. Med måte. Med måte, ja. Men jeg tror det er sånn type, sånn der, hvis du går i bar overkropp i sola i 20 eller 30 minutter, så tilsvarer det 5000 enheter med D-vitaminer. Ja, det kan være noe sånn. Så D-vitaminer er kurant generelt, i hvert fall de som bor på den kula vi bor. Så jeg gjør det, bruker vanlig D-vitamin. Det bruker jeg hver dag. Ja. D-vitamin, multivitamin og C-vitamin. Ja. Det bruker jeg hver dag, liksom. Før så var det mye fokus på B-vitaminer. Ja. Da var det sånn B12, brr, ja, og B6. B12 og B6. Ja, brr, brr. Ja, det har jeg i, jeg bruker ZMA før jeg legger meg. Ja. Det er zink, magnesium og B-vitamin. Og det er liksom, det er det jeg bruker da. Men der merker jeg stor forskjell hvis du tar
for dette har jeg prøvd mange ganger, ja. Og tatt over doseringen, ja. Da drømmer jeg noe så fryktelig. Ja. Sånn helt syke ting. Jeg husker når jeg begynte med B-vitaminer, da jeg var yngre og dere trente, så drakk vi øljær. Fy faen, da bryter du deg. Oi. Du kjøper sånn der engelsk øljær. På butikken sånn gule greier. Nei, det tror jeg ikke jeg kjøper. Og så tar du en spiseskje og så rører du dette ut i vann og så shotter du det. Det var helt grusomt. Og da fikk du liksom, for det sjåka full av B-vitaminer opp. Så du regler det der, men jeg har det er ganske rått, for det, hvis du har manko på B-vitaminer så får du det i sprøyteform. Da får du en sånn B6 og B12. Mm. Hvis du har manko på B-vitaminer da, så merker du det på morgenen etter at du har bedre matlyst og føler deg mer opplagt. Ja. Men det frakka er da, så hvis du skal liksom overdrive dette her da, så lukter det B-vitaminer av negla dine og i hårbunnen og alt sammen. Så ja. Du kjenner den der B-vitaminlukten, det helt sjukt. Ja, fy faen da. Så dette går fort inn i systemet altså. Ja, det gjør det. Nei, så er det liksom, men du får mye. Har du maten på stell, så er det veldig få spørsmål. Ting som nå suppleres. Ja. Så der igjen, spør. Spør, ja. Enkelt urett. Da har vi gått sånn grovt gjennom litt sånn tanker på ja. Mat, og så har vi fått fram det at det ingen er like. Nei. Hadde du fått noen ferdige spørsmål, eller? Nei, jeg har fått så mye ferdige spørsmål til. Jeg ser jo Snapchaten er full, altså vi åpner litt etter sommer. Ja, ja, ja. Vi må jo vi får gå gjennom dem før det er kvelden. Ja, nei, det er jo... Oi. Jeg ble. Kan du fortelle om hoppkarrieren din og alle konkurrentene som var så mye bedre enn deg? Er Lerbakken dette sikkert? Det er det! Drittungen da, vet du. Nei, men det blir en veldig kort historie, for jeg begynte jo på hopp, for en kompis av meg, Stian Amdahl, han begynte jo på hopp, så da skulle jeg begynne på hopp. Så klart. Ja. Problemet mitt var at tyngdepunktet var kanskje litt lavt, ja. Så jeg hadde bra fart i overhendet. Hadde et jævlig nedtrekk, så jeg kom. Hvis det var tre stykker som stilte, det var Stian Amdahl, meg og Fredrik. Ja. Det var første, andre, tredje plass. Det var Stian og Fredrik som vant. Ja. Solvanger tok tredje, så jeg hadde pallplass, hårgång. Ja. Og trynet noe jævlig i bakken et par ganger, sånn, så ble det liksom lagt på hylla. Ja. Jeg merket at det var ikke noe for meg. Ja. Ikke noe greit, men det er viktig å ha prøvd. Ja. Og så er det noen som spør, hva betyr det å ha Tommy Grønbakken i ditt liv? Det er koselig, ja. Nei, men Tommy Grønbakken, det er jo en av barndomskompisene mine. Det var han som liksom fikk meg til å begynne å trene. Ja, han var brukbart sterk. Han var brukbart, ja, han er sånn senesterk jævel. Sånn, og så er han bra form hele året, liksom. Ja, han var sterk. Og så jobber han 10-12 timer i døgnet hele tiden, arbeidsgjønn. Og stille opp alltid når det er noe. Ja. Om det er på privat eller om det er noe sånt. Han har hatt mye bra historier og fyllekul og sånt, sånn som mange andre har. Ja. Så han har vært en viktig del, både for personlig og sånn, når jeg er langt nede, når jeg trenger det. Alle trenger noen å prate med. Tommy er en sånn for meg. Ja. Og så er han veldig flink på trening og sånn, og veldig flink til å dytte. Ja, for vi har trent mye sammen. Vi har trent mye sammen, så vi begynte i Målven å trene der. Da var det mandag, onsdag, fredag. Og da kan vi tenke hvordan program vi hadde da. Da var det bryst og biceps og triceps. Det er sånn du gjør når du begynner. Ja. Så nei, Tommy, han har ikke møtt Tommy. Så jeg vet ikke om jeg har vært her i dag med trening og alt sommer generelt. Så bra. Så Tommy er gull verdt. Og så er det... Var det han som stilte spørsmål, eller? Det var jo han som stilte spørsmål, da. Var det det? Ja, ja. Oi, nei, og så er det... Og så er det noen som spør etter mer stories om Tom Vangen. Og for å si det sånn, da skal jeg være helt ærlig. Ja. De tingene vi har pratet om med Tom da. Mm. Du finner ikke en bedre kar enn Tom. Nei. Morsommere kar. Ja. Og dette er en kar som har opplevd mye i livet. Altså. Absolutt. Han har fått fart av litt. Han har fart av en del. Han og vennskapet der er jo en av de beste kompisene jeg har. Ja. Stiller alltid opp. Ja. Og det er derfor vi kødder litt med han. For han kødder jo like mye tilbake. Han synes dette er moro. Men for å si det sånn, alt det vi har sagt og sånn før, det er bare tuppen til isfjellet. Og så er det aldeles sant. Ja, det er det. Det er nok nedsenka. Vi har nok vært milde, så vi får se at dette er tuppen til isfjellet, så nyt det. Er det noe jeg klurer på, så folk spør han selv for noe av det jeg har nå. Ja, for når du prater på at telefonen satt fast opp i ræva på ham, så var også puta borte. Ja! Men det er jo ingen andre da, som er, som man sier nå, nå er jeg god form om dagen, så bøyen seg ned for å hente beltet fra bakken, så er han like svett som når jeg har kjørt 20 reper i knebe, liksom. Ja, en drugg kropp, en diger gubbe. Ja, diger gubbe altså. Det er det. Men bil og sånn, der er han flink. Ja. Så
väldigt enkelt och grejt ska du köpa bil någon gång liksom så är det Vangen Auto. Ja, han der, bil kan. Han ha, där kan ja. Bil kan och så är det ja, det service och allt sånt och så är det det är mycket bra bilar uppe där på Vangen Auto på Rydabu. Ja, så han har ju det, det som har gjort att han har överlevt så många år. Mm. För han har ju då importerat bil i 20-30 år, gud ja. Vet, men kontaktnätverket hans ja, i de land han henter, det är enormt och så har han en egen sån öje för att finna den bilen med akkurat riktig listevalg ja. Listene, utstyr mm. altså, han vet akkurat vad som ska vara på för att det är sålbart ja. För du kan ta in egentlig to biler som ser helt like ut ja. Men så är det några små detaljer som gör att det inte säljer så köper du liksom en bil från han mm. så har du en bil du kan få sålt efterpå ja. För det är ett behov för det marknaden så han ja. Går på att plocka de bilarna där han är väldigt flink till att finna ting sånn. Hvis du har lyst på en bil som du ikke finner på å finne sånn, stick innan där ta en prat med en sån och sån har lyst på ja. Da kan bende på at det ikke lang tid før. Du, nå har jeg funnet tre sånne her med ja. Forskjell. Ja, ikke sant? Så jeg liksom, nei, så kan jeg anbefale en, så dere får bare ringe, dere får ringe Vangen selv hvis ja. Dere lurer på noe. Vangen Auto. 901-92-644. Det stemmer. Ja. Det nesten det samme som dette kykkelig kokosnummeret. Husker du det der? Nei. 815-493-00. Ja, nesten rett ut. Nei, ja. Og så det noen som spør om jeg, tar du PT-timer? PT-timer. PT-timer. Altså, altså gir du det eller om du tar det? Nej, det står sikkert om jeg gir da. Ja, okay, okay, det forskjell ja, ja. På gi og ta, jeg har lært ja, ja, både ja, her og der. Men ja. Samme det. Utgangspunktet så har jeg alltid vært behjelpelig og sånn, men jeg har aldri tatt noe spesielt betaling og sånn, for jeg har aldri vært noe sånt der. Oh, jævla dumt å si her nå. Ja, det men det skal ikke være ærlig da. Nei, ja, men altså hjelp til og sånn, jo, det kan jo være med på i trening og sånn, ny og ned, liksom bare bli ja, med ja. På Excel på Amar, eller når jeg trener, for nå går det jo mot vår. Men det ikke sånn at du kommer til at du har tenkt at du tar på deg folk og hjelper dem i opptrening? Mot cash så att du på något sätt investerar mer tid och sätter upp ett tillägnat program. När jag känner att jag har tid till det själv ja. Så kan jag göra det. Ja. För när jag gör detta så förväntar jag att när jag brukar tiden min själv, privat tid ja. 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 Och speciellt när du tar betalt för en tjänst ja. Ja. Så ska du leverera liksom så ja. Kunden är förnöjd oavsett vad ja. Ja. Du gör. Så jag kan gott vara behjälplig och sånt så som nu hjälper ju en god vän till mig som akkurat har börjat att träna liksom, mm. sender några enkla ting och sånt. Poängen är att han får tinga. Mm. Och han bor ju 5 timmar undan. Han bor ju uppe i Göpne liksom. Så han får tinga då. Ja. Så jag har gjort jobben min. Ja. Då är liksom då måste han göra jobben själv. Ja. Så är inte så som igår så maxade han ju har ökt fryktligt bra. Ja. Och det är där vi går mot. Går mot för jag delmål hela tiden. Ja. Så det viktigaste är att du kan gott hjälpa till men du måste vara villig till att göra jobben själv. Ja. Så det är det enkla. Så svar på frågan är väl ja, vi kan alltid hjälpa till folk. Det är så jag är inne på så. Spör. Ja. Men da på et sånt nivå, da kan du hjelpe til litt, men du kan ikke investere masse tid i så fall, så må du se på det om du har titel, og så må det være en betalt greie i så fall da. Ja. Hvis du skal investere mye. Hvis du skal investere mye, hvis det noe spesifikt de skal, ja. Ja, innenfor det jeg kan, ja. Så det greit. Ja. Og så det noen som spør, hvordan konkurranser, det var jo litt inn på sist, men jeg kan ta den nå, for nå har jeg rotet frem data. Jeg vet det litt da. Ja, nå jeg skrevet den nå, vet du. To konkurranser som har målet min i år, det første er Norges Strongman Cup, opp i Gaupne. Ja. Det er 11. juni. Mm. Og da det blir ganske tung konkurranse. Mm. Så jeg håper nå dreier det meg ut. Håper se. Uff. Målet. Ja. Målet er å vinne. Ja. Men det blir jævlig tungt, og det er jævlig mange gode som kommer. Ja. Men målet må være uansett å vinne. Ja. Så det er 11. juni. Mm. Og så er det kvalifisering då där blir ju hvis jag vinner eller kommer topp 3 där då mm. så är du kvalificerad till Norges starkaste man det är uppe i Nordreisa 9 till 10 september. Ja. Och det är väl 2,5-3 timmar söder men nord för Tromsø. Ja. Så det blir ännu mer. Det är de två konken jag har liksom. Ja. Som är målet mitt i år. Så det är det jag driver och tränar på nu. Och då driver jag på Excel på Hamar och tränar och står i. Mm. Och så när vårparten kommer nu så blir det mer uteträning och sånt. Då kan folk gärna bli med för det jag pleier göra är att dra på ha på farmers och lite kilo och lite sån Apollons och stock och framework och sån har bakpengar på bilen. Ja. Köra ner på en fredagsafton, lördagsafton, söndagsafton ner på Deckman på Hamar där vid Vikingskipet. Ja. Parkera bak där och så låner jag något av Decathlon så driver väl till deck, ja. Slår mig slägga på däcka och gå åt och fram och träna ute i solen för det syns jag är väldigt är tufft. Ja, det är lite trångt men. Eller moro och så väldigt viktigt att rydda på plats. Ja. Låner du som må rydde på plass og ikke ser at du har vært der, for å si det rett ut da. Ja, ja. Så må være litt ryddet av seg. Litt ryddet. Rekker et par til, eller? Par spørsmål til? Ja, jeg har egentlig, jeg tror ikke jeg har fått noe mer sånne spørsmål som ikke, å nei, nå hagler inn her, vet du. Ja.
Jeg må åpne den telefonen. Jeg har sånn sikkerhetskode, jeg vet du. Nei, det er viktig. Tenkte jo liksom å vare litt sånn. Så der, ja. Snakk om, nå fikk jeg en sånn snap til han Tommy Grønbakken, at du så her. Der står nå. Åh, faen for noen armer der på nå. Ja, ja, ja. Bra trøkk i armen. Ja, ja, ja. Hør på, så skal jeg dra ned bukset. Jeg skal vise deg trøkket. Og da tenkte jeg på driting, da. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Fader. Men, ellers så er det... Det er mye ja, men da har vi spørt hvordan mat er du? Det var jo litt innpå. Det har vi vært innpå. Så har folk spurt tilbake hvis du har fått meg i det. Ja. Ellers så er det egentlig ganske greit sånn. Hvis det ikke er noe annet og sånne ting, sånn, så er det ganske greit. Vi har vært innom det meste nå da. Mm. Enkelte ting. Vi pratet litt på noe... Det er så dårlig på sånn giveaway vi har. Vi må... Vi kan repetere da. Altså... for sponsorene våre, altså kost1.no. Ja, og jeg har fått Kotlet-sponsor. Også for Kotlet-sponsor www.bondensylte.no. Ja, knakende god mat. Bare prøv det, folkens, og så skjønner dere hva vi snakker om. Ja, du må ja, glede meg til å høre din... Jeg skal smelle opp en sånn i morgen, ja. Du, poenget, jeg er jo en notorisk slask, så podda de kommer og går og i hytte, gevær og alt mulig. Ja, ja. Vi skal prøve å bli litt flinkere på å være mer igjen, men... CG Nord Media på YouTube, der ligger den spillliste som heter Nordpodden, der begynner vi å laste opp alle de gamle podcastene, og så kommer alt det nye ut, så da kan du se filmen og så videre. Ja. Men da ønsker jeg så klart å ha noen følgere der også, ikke sant? For jeg har ikke gjort noe for å prøve å... Jeg hadde... Followers, heller followers. På engelsk. Ja. På Facebook så har vi bra, jeg tror det er 14 000 som da følger deg på CG Nord der. Oi. Men... så der har jeg postet mye sånn før, men så... Facebook, ja, det har skjedd mye med altså du kan prate du fritt, så plutselig. Så da, det funker dårlig om dagen. Det er ikke så lett å nå ut, så jeg tenkte at nå er jeg flinkere å dytte ut på YouTube. Men hvis du på en måte følger den der YouTube-en, Segen Nord, og der har du da altså Charlie Gunnar Nord Media, så har du da spillista Nordpodden, som det ligger på der ute, men på den der podden som vi har hatt her nå. Mm-hmm. Så hvis du kommenterer et eller annet her da, skriv noe hyggelig eller stille et spørsmål. Helst noe hyggelig da. Ja, men, få på et eller annet så vi får litt liv. Altså, alle kanaler, hvorvidt materialet, hvorvidt podden sprer seg videre utover, det handler da om hvor mange som liker, kommenterer, deler, altså har en aktivitet rundt det. Så hvis du ser filmen og ikke slenger på en tommel eller skriver noe, så sprer det seg egentlig ikke. Da ligger det bare som en sånn jomtøl, der er det bare kun dem som søker etter som finner det. Skal den podden komme opp som forslag til folk, så er det helt avhengig av at folk slenger på en tommel, skriver noen kommentarer, at det skjer et eller annet i feltet. Mm. Og da har vi funnet at jeg har masse sånne fine... De kaffekopper er ikke så gode å drikke på. Dette er helt magiske kopper. Det var det. Så her har vi segnet med mediekoppene, så tenkte jeg å gi bort noe sånt. Så da skal egentlig Bjørn nå neste gang vi har, så skal du få lov til å trekke ut noen av dem som har gøddet og kommentert og gjort noe. Ja. Så har vi litt sånn caps ut til å trene og sånne ting. Så får vi noen giveaways da. Så, skal vi dra den litt lenger da? Du ja. Har litt kapser og kopper, så har jeg sponsor Kost 1. Oh. Der har vi noen shaker og noen t-skjorter som kan være med. Så her blir bonanza å trekke ut? Det blir det. Ja, og så får vi eventuelt ta en, vi får se litt etter hvert, men vi kan også ta en sånn der giveaway, en sånn gratis PT-time. Gratis PT-time, for den som har lyst på det da. Nice, ja, ja, ja. Hyggelig. Du er jo hyggelig, jeg synes det er koselig. Så, er jo, ja, så det er jo koselig å få lov til å være med og trene, så det er bra. Ja, ja, ja. Så, sleng på noen kommentarer til folk, så hjelp oss å spre materialet. Og gi en finger. Nei, tommel opp. Så blir det da, hvis jeg er heldig at det er flere som gidder å kommentere og har lyst på et eller annet, så trekker vi ut flere. For her har vi har plenty med greier vi ønsker å gi bort, og du har noen kostgreier. Så må du takke Kost 1 da. Ja, vi må takke Kost 1, for de har støttet meg fra dag 1. Jeg fikk mye avslag ifra... Ja. Skal ikke nevne navn, men det var mange andre kosttilskuddsprodusenter her i Norge som sa nei. Vil ikke? Nei, men de sa ja. Jeg vet ikke. Nei, det er drit egentlig. Så, ja, ja. Men i ettertid så er det moro, for de har kommet og spurt etterpå. Hyggelig. Da kan de kysse meg der ditt lufter så godt. Da, ja, det handler om tidlig, men så lenge du har gode produkter fra Kost 1, ja. Og dem lever varme. Og så er det prinsipp. Ja. De har vært der fra dag 1. Ja. Da, så der holder jeg meg til deva. Ferdig med det. Ferdig med det. Kos deg med koteletter. Dette blir jo litt sånn hyggelig nå når du begynner å spise deg opp igjen, så får du litt sånne nye greier. Skal jeg fader meg gjøre? Ta kjent på det, og de er steinar den da. Ja, men fy fader, de er tjukke altså. Dette er guttemat. Vet du, jeg pleier, sånn når jeg skal etter koteletter og sånn, vet du, så kjøper jeg en sånn der ferdigpakke på Rema. Sånn der billig greie. Og det er vel en 3-4 koteletter. Ja. Og der smeller det i meg. Ja. Men dette her, her blir det en koteletter i smellen altså. Ja, og så poenget er at dette er så organisk. Og du merker at de har gått ut og gnaget. Altså, smaken på dem er bare helt fantastisk. Mm. Og så prøvner at når du lar grisen fra gammelt da,
vart det 120 kilo. Den slaktingen vi gjør nå, altså den butikkrisen rundt 90 eller noe. Men når du lar grisen fete seg mer opp, så får du marmorering, altså de fettgreiene I kjøttet, som gjør at du får et helt annet saftighet, og en helt annen, altså smaken ligger jo I fettet. Og der også, det akkurat samme grisen som sauen har jeg lært nå, siste halvåret. Ja, ja. Norsk, norsk bælsau, det den heter. Ja. De flyger mye opp I fjell og sånn, ja, ja. Og der blir kjøttet helt annerledes enn den her kvite lille polvåten vi har nede her, vet du. Tommelen opp for gardbrukere. Tommelen opp for gardbrukere. Du, takk for at du tok tid I dag. Takk for at du tok deg tid til å ta meg imot. Oh yeah. Yeah. Jeg alltid like stas. Ja, det skjønner jeg. og så husk å følge oss, folkens. Kommentarer ditt og datt, styr oss selv. Det betyr vanvittig mye. Ja, for oss også. Ja. Thank you. Thank you. Good night. Good night.